for Leclerc helt på slutten. Ja, yes, det synes jeg. God damn, han kjørte så sinnssykt bra. Bare bilen som ikke er god nok. Mm. Han ble jo veldig leise. Ja, forståelig det. Du ser jo hvor god han er, men det er bare er ikke rask nok i bilen. Ja, som sjåfør er det helt fantastisk. Ja. Så... Det er det. Han er blitt en av mine favoritter, Leclerc. Ja. Mm. Han er så sympatisk fyr. Ja, han virker sånn, altså. Han gjør det. Tok du med den greia til den? Nei, jeg glemte, sorry. Men jeg så etter han, men så klarte jeg ikke å finne han i farta. Ja. Så jeg må lete litt med. Mm. Men jeg skal prøve å finne han. Ja, så der har du Warhammer-armbåndet der. 5, 4, 3, 2, 1. Uff, det var mye lyd. Ja. Nei, jeg får bare klare meg. Ja, ja, ja. Skal vi se, når er det Alex og Jakob planer om å joine i dag? Ja, da ser vi det. Ok, han joiner, og Jack kommer ikke hit. Han er hjemmefra. Ja, nice det. Det hadde kanskje blitt litt klamt med fire stykker her inne, jeg vet ikke. Ja. Ja. Er det varmt med dere, eller? Det har vært oversjø i hele dag, så nå er det heldigvis ganske lunt. Ja, det er ikke så verst. Men du får spørre oss igjen sånn, i slutten av opptakssesjonen her inne. Ja, det har blitt det har vært ganske hett de siste gangene vi har spilt inn. Oh yes, det er ganske steamy. Oh yes. Sånn går det når han Bezos skal opp i rommet. Ja. Gjør det. Han, romskipet hans... Han ser ut som Dr. Evil, sant? Og så ser romskipet ut som romskipet til Dr. Evil. Og i tillegg. En sånn diger fallos. Men eneste er at romskipet til Dr. Evil har to kuler. Ja, det har to, to kuler på ene nå. Ja, men det... Det virker litt upraktisk. Romskipet til Bezos har Bezos ombord, så det, han er, ja, det er nok balle til å kompensere. nok kødd ombord. Ja. Det er jo det er kult med et space race, men jeg synes ikke på denne måten. Not like this. Hvordan da tenker du? Milliardærer som driver med leketøyene sine. Ja. De kommer jo ikke til, de kommer ikke til å benefitte oss på noen måte. Det er jo bare... Det er jo begynnelsen. Det er jo sånn det alltid funker. Altså, ja. Biler var jo rikmannsgreier når det først kom også. Ja, men det er det med konteksten, med alt annet som skjer med firmaene, altså de driver. Ja. Altså, basically, det er moderne... Altså, det er slaveri i den første verden. Og... Det er altså de personene som står i bresjen for dette her, det er folk som kan gjøre slutt på hungersnød for alltid ved å gjøre sånn, og de har tjent opp igjen på en uke. Men de velger å ikke gjøre det. Mm. Det er sånn, du kan redde verden, altså du kan gjøre at alle i hele verden har det kjempebra. Du kan gjøre slutt på nesten alle problemer. Alle materielle problemer. Ja. Men selvfølgelig, løser du de materielle problemene, så løser det veldig mye av de andre problemene også. Gi folk mat og tak over hovedet, ja. Så hjelper det ganske mye på. Det er vist. Men de bevisst velger å ikke gjøre det. Og det er litt fucked. De velger bevisst å ikke gjøre det, og de velger heller å at de selv skal sitte på en rakett og fly til verdensrommet, liksom. Ja, det er sånn egotripp. Det er liksom at... det er the epitome av egotripp. Det er liksom, hvorfor skal du det? Altså, der er profesjonelt personell, der er astronauter, der er liksom, der er folk som er egnet for dette her. Du er en rike motherfucker, så eneste grunn til at du gjør det er fordi at du er en rik motherfucker, liksom. Forresten. Skal vi
Skal vi legge en slagplan for hva som er showet? Det kan vi gjøre. Jeg kom på at jeg vet ikke hva folk skal snakke om. Jeg har nyheter. Du har Zelda. Jeg har Zelda. Mm. Ingevild, har du noe? Ja, jeg har spilt gjennom Chicory. Chicory. Det er et nytt indie-spill. Mm-hmm. Det er gud. Jeg har spilt mer Final Fantasy 14. Jeg vet ikke hvor mye det er å snakke om annet enn at det enda spiller det. Ja, det er alt du har spilt. Gigantisk MMO. Ja, ja, det er alt jeg har spilt, for det er fucking... Jeg har begynt på FN. Ja, FN 2021. Nice, ok. Kult. Det går så der, så ja, der sier. Det er ikke så lett. Jeg har spilt bittelitt Metroid Zero Mission. Men ja. Jeg har jobbet nattskift siden sist, så jeg har jobbet og sovet. Men da har vi litt å snakke om, det er bra. Ja. Hei, Super Ninja Pilot og Dormini. Hei, hei, hei. Kanskje går det an å gjøre sånn at chatten også er mørk tekst. Ja, men han er jo leselig nå da. Jeg kan fikse han til neste gang. Ja, det er kanskje han å fikse det her. Nei, du må fikse det i... Eller jo, du kan legge til noen custom CSS, men... Det kan ikke jeg. Men det er bedre å bare... La oss gjøre det fra Streamlabs neste gang. Senere, ja. Da kan jeg jo eventuelt bare gjøre sånn. Ja, ok, ok. Eller den. Yeah. Ja. Kul den. Mm. Veldig spacer. Ja. Veldig rosa. Mm. I like it. Så har vi topp 5 feilet håndholdte konsoler. Ja. Ja. Nyheter. Hva mer? Ja, ukas utgivelse, ja. Ja. Er det noen? Litt. Ja, jeg har jo sett på dokumentet forresten. Ok. Begynner å nærme oss da. Da kan vi ta en liten lydsjekk her, og så... Så det kan vi oppdage da. Så ser vi at det ser ok ut, og det gjør det jo. Skal jeg jo ikke si noe, sånn at vi ser at det ser greit ut når jeg også snakker. Ja, så Stian. Du snakker sånn at det er. Ja. Jeg måtte bare svele noen wasabi-erter. Ja, vi har en boks, digerboks med det. Sitt sånn som dette her, og snakke sånn som dette her, tenker jeg. Gryne erbsen mitt wasabi-ybertsågen. Ja. Så bra. Har du smakt det, Ingevild? Ja. Det er godt, det. Ja, jeg liker de. Synes de er veldig gode. Jeg liker også sånne rice cakes, wasabi rice cakes. Ja, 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 ja. Ja. Tror ikke jeg har hatt. Ja, den, wasabi er veldig sånn... vanedannende smak. Mm, det er litt rart, fordi det er litt sterkt, eller ja. det gir et lite kick, men det er kanskje det som er så godt. Ja, jeg tror det er det. Det er sånn, det gjør litt vondt, men det er godt også, så må du ha litt mer av det. Det er sånn som vi var jo på Greenpeace, en asiatisk green peas, liten kolonial peas som i erter. Ja, P-E-A-S. Ja, bare, what? Og de har, ja, de har de serverer mat og sånt, men så har de jo også en liten sånn kolonial de selger tørrvarer og sånt. Og nå har de jo fått inn hele rangen til Samyang sin bulldog fire noodles. Ja. Så det har gått litt i det de siste dagene. Jeg har prøvd den ene, det var sterkt. Ja. Men det var ikke så verst. Det var ganske godt. Den original, hoppas jeg, Fire Noodle, den er jo helt amazing. Den er latterlig god, rett og slett. Det er sånn, godt utover i komfortzonen, men, ja. det er sånn, spice high, good times, etterpå. Hadde det med, den med ostesmak også, den var... Litt mildere. Ja. Men den var supergod. Nesten sånn mac and cheese smak. Ja. Jeg hadde en med, det stod carbonara på pakken. Var det den? Jeg hadde kjøpt den, ja. Det var den ene som jeg håpte over. Jeg tenkte, ja, fuck det. Den var god, den altså. Mm. Den var litt sånn creamy, og det er jo basically ostepulver det også. Ja. Creamy. Oh, yes. Skal vi begynne showen? Ja, det kommer godt. Vi prøver. Vi gjør et forsøk. Vi ser hvordan det går. Ja, greit. Har vi testet lyden på alle? Tester det som passer, ja. Ja, greit. 3, 2,
Forresten, la meg bare høre litt av det. Bare ta, spill et vilkårlig sted, så kan jeg bare høre hvordan det ble. Ja. Ja, det er fint. La meg bare høre litt av det. Bare ta, spill et vilkårlig sted, så kan jeg... Ja. Skal jeg bare åpne en ny... Hvem er det som har så kjekk stemme? Ja, hvem er det? Ok. Da går opptaket igjen. 3, 2, 1... Hjertelig velkommen til en ny episode av Rad Crew. Dette er Jostein The Hitman Hakestad, og i dag skal vi snakke om dataspill. All right. Gaming. Alle sin favorithobby. Ja, det er sant. Hele verden gamer, Are. Ja. Hele verden gamer. Absolutt alle. Og vi lever i den verden. Vi bor i det samfunnet. Yes. Vi lever i et samfunn. I was born in it. Stemmer det. Jeg trodde ikke det var noe samfunn, men Stemmer det. There is no society. Var det Margaret Thatcher som sa det? Ja, en av disse der gamle kreksene. En av de horrible folkene fra 80-tallet som sa det i hvert fall. Så har vi rundt bordet her, mitt navn er Jostein selvfølgelig, så har vi Are, og så har vi Stian. Og så har vi fra Oslo. Det er Yngvild. The capital. Yes. Hvordan er det der i dag? Varmt og jævlig. Kong. Nice. Sweet. Jeg har sluttet å gå ut. Nice. Var du ute og så GP denne gangen også, eller så du det hjemmefra? Jeg så det hjemme. Ja. Det er... fint å sitte på pub og se på Formel 1, men det er deilig å se det hjemme også. Ja, det er jo det. Det er jo det. Det er litt som å gå på kino kontra å se film hjemme. Ja, bare at det er litt som når du sitter på sånn sportspub, så er ofte skjermen litt sånn på skrå, og så lyden er litt revet. Men hjemme så har du skikkelig skjerm og lyd og alt. Enig. Men stemningen er veldig borsom på pub da, på sportspub. Ja. Det hadde vært kult hvis noen viste det her, men det er ingen som gjør det. Men hei, grunnen til at jeg bare nevner det litt kjapt, er jeg med på en sånn her Formel 1-podcast denne uka, som heter Lights Out, så folk kan sjekke ut det hvis de vil. Hvis ikke de har fått nok av meg. Men vi skal ikke snakke så mye om det denne gangen. Jeg vet at det har blitt litt mye i det siste, men litt grann skal vi allikevel gjøre, for Yngvild har begynt på å spille. Så jeg må høre litt hvordan det går. Men vi har masse ting vi skal innom i dag. Jeg er litt hes i dag av min lang grunn. Det er ikke noe, jeg tror det er fordi jeg spiste de der ertene. Sikkert. Ja. Jeg ble det liksom etter jeg spiste de, så da er det vel det. Men vi skal ha en topp 5 selvfølgelig. Vi skal ha nyheter. Vi skal snakke litt om Zelda Skyward Sword. Yeah. Som er ute i remaster-form. Ja, i high-definition-form. HD. Yes. Det, jeg føler det er veldig sånn forrige 10 år å si HD om ting. Ja, nå er det jo 4K som gjelder. Nintendo Switch ligger litt bak på det der. Men hei, endelig er det tilgjengelig i HD. Ja. Originalen var jo i SD. Yep. På Wii. Ja. Ja. Det var et Wii-spill. Det var det. Wow. Det er lenge siden. Waggle. Yes. Ok. Så velkommen skal alle være. Let's get ready to rumble. 5. Topp 5, ja. 4. Jeg regnte med det. 2. Ja, det er greit det. Steam... Steam Deck, har du det i nyheterne forresten? Snakker vi om det sist? Ja, jeg har det i nyheterne. Ja. Det ble lansert på torsdag. Så. Ja, så Steam Deck er jo den nye håndholdte til Valve, og vi vet jo ikke om den vil lykkes eller ikke på lang sikt. Kanskje det går konge med den, kanskje det ikke går så bra. Kanskje det går sånn som... hva er det et Valve-produkt har lykkes, Are? Half-Life 2. Hardware-produkt. Hardware-produkt. HTC Vive? Nei, det er jo et HTC-produkt. Ja. Selv om Valve Index. Men det må jo være Valve Index, ja. Han solgte så mye, da. Ja.
Det er jo den dyreste og den minst tilgjengelige. Ja. Men ok, det kan enten gå veien til Valve Index, eller det kan gå veien til Steam-kontrolleren. Ja. Som er... De lager i hvert fall denne Valve Index, jeg regner med at den selger nok. De lager ikke Steam-kontrolleren. Nei, det gjør de ikke. Den får jeg sånn senebetennelse i tommelene av å se på. Jeg har faktisk aldri tafset på en, så jeg vet egentlig ikke. Nei, ikke heller. Vi har en, faktisk. Ja, ja, nice. Jeg har aldri brukt den. Det er for min da, men jeg har aldri liksom hatt det behovet, fordi du har jo bare en Xbox-kontroller eller et eller annet på PC-en. Du trenger ikke å finne opp hjulet på nytt med en sånn kontroller. Nei. Men ja, whatever. Men uansett, vi skal snakke om uten å liksom, dette må ikke tolkes som noen kommentar på Steam Deck eller noe sånt. Hvis du har kjøpt den, hvis du har investert i Steam Deck-drømmen, så må du ikke se på det som noen kritikk av det, ok? Men dette er topp 5 feiler håndholdte konsoler. Hæ? Sier du at Steam Deck kommer til å feile? Nei, det sier jeg absolutt. Dette her tar jeg... Jeg sier ikke dette det. Dette her tar jeg sterkt som en kommentar på at Steam Deck... Jeg sier ikke det i det hele tatt. Det er ikke mulig å forhåndsbestille den her noen gang. Nei. Vet man om han kommer til Norge i det hele tatt? De har sagt at han kommer til EU. Ja, da kommer han ikke hit. Så det ble jo samme situasjon som Valve Index, med det første i hvert fall. Ja. Men, jeg er venninne i Finland som fikk forhåndsbestillere. Ja, ok. Men det er jo i EU. Ja. Mens vi i Norge er bare shit out of luck. Jeg synes jo han ser ganske kul ut. Eneste jeg reagerer på er plasseringen av stikkene på han. Den liker jeg ikke. Så folk sier at det er ganske komfortabelt å bruke da. Ok, ja. Så, ja. Men han ser kul ut, han er sikkert kraftig. Han spiller et spill som du ikke forventer han skal klare med den størrelsen. Ja, sikkert. Så du har sett folk spille Control og sånt på han. Kan han spille Crysis? Det kan han faktisk. Switch kan også spille Crysis. Vet vi hva den veger, eller? Jeg tenkte at den må være litt tung. Den ser litt sånn tung ut. Ja, han gjør det. Han ser tung ut. Han ser chunky ut. Det er jo en... egentlig å kalle han en håndholdt er en stretch. Han veier 669 gram. Ja, så det er ganske tungt. Ja. Hva Switchen veger da? Jeg tror det er rundt halvparten av den. Ja. Se. Men det han utsendemessig så gir han med Game Gear vibes. Oh yes, veldig. Ja. Så han ligner på en Game Gear. Ja, det er jo. Men, skal vi se, Nintendo Switch veier så mye som 297 gram. Ja, så det er halvparten. Oi. Men, så Steam Deck veier dobbelt så mye som en Switch. Det er en fat ass. Oh yes. Men ok. Topp 5 feiler håndholdte konsoler. Jeg håper ikke denne her feiler, men disse her feiler definitivt. Nummer 5 er det, la oss begynne. Yeah. Bandai Wonderswan. Wonderswan, ja. Faktisk, den er en av de som har solgt mest på lista her. Hmm. For han solgte 3,5 mil sammenlagt. Åja, det er jo faktisk en sizable amount of units. Ja, men de er splittet userbasen for at det ene er Wonderswan. Det er cirka halvparten, og resten er Wonders One Color. Ja. Mm. Så det er ikke krysskompatibelt, tror jeg. Ok. Men Wonders One var en 16-bit håndholdt som ble begravet av Game Boy Advance. Sånn som alt annet på den tiden. Ja. Yep. Den sleit med å ta av. Han ble gitt ut, eller han ble vist frem først i 1998. Og han hadde en sånn en VMU-aktig gimmick, sånn som Dreamcast hadde. En sånn liten sånn en minidings med LCD-skjerm på. Som du kunne overføre data med. Pocket Station. Pocket Station, ja. Det høres litt overflødig ut på en håndholdt konsol. Ja. Ja, du kan så si. Blant spillerne som kom ut på den, så har vi... Digimon, Final Fantasy 1, 2 og 4 okay. Ble porta. Ja. Space Invaders og noe i Gundam-franchisen. Ja. Ja. Og så var det vel en ting med Final Fantasy 8 og det spillet.
Som var, du, var sånn chocobo minigame, så du kunne ha på den. Ja, for det kom jo til den der VMU-tingen som var til PlayStation, som kun kom i Japan. Ja, ok. Ja. Til 598, så det også hadde den funksjonen til. La meg bare sjekke om det stemmer. Det er mulig jeg blander det med det. Skal vi se. Hataraku Chocobo. Nei, det var et spill til Wonderswan. Men det hadde, jeg tror ikke det var connectet til Final Fantasy 8. Men det er at jeg blander de to tingene. Min hjerne blander de. Jeg tror begge deler var Chocobo-relatert uansett. Ja. Jeg tror det var det. Basically en Chocobo Tamagotchi. Ja, ja. Som var til... Det var det det var. Ja. Alright, er vi klare for det neste her? Ja. Four. Nokia N-Gage. Sorry, talking. Hell yes. Nokia N-Gage. Husker du denne her, Ingevild? Ja, jeg ser den for meg nå. Mm, tacoen. Den store tacoen. Formet som en taco. Han har noe så interessant som en loddrett orientert skjerm. Mm. Ja, spredt. Dette er det første sånn eksempelet jeg kom på av meme. Med den nettsiden totallysidetalken.com eller noe sånt. Yeah. Ja, ja, for det er måten du måtte holde og snakke den var litt sånn awkward. Det er så mange folk som tok bilder av forskjellige ting, så de holdt sånn som du skulle liksom holde en engage når du snakket i telefonen. Helt nill, som den sier. Men det er et eksempel på, jeg vil si dette er et eksempel på å være alt for tidlig ute med noe som senere ble en ting. Ja, visst. Så de var visionære, men det var for tidlig. Ja. Det var ganske imponerende grafikk på den. Ja, ja. Du hadde Tomb Raider på en, ja. Pandemonium her. De kjørte ikke så veldig bra, men de så jo bra ut. Og så var det en del ulemper med engineeringer på en. Altså, dette er jo en mobiltelefon. Han har jo SIM-kort inni og sånn. Du kunne ringe med han. Et av de store problemene var jo at du måtte ta ut batteriet for å komme til der du satt i spillet. Ja, ja. Som... er litt frustrerende. Men det, de kom med en revisjon, og den fiksa en del av de problemene. Men han hadde til og med Bluetooth connectivity. Den sier jo fortsatt... Det er ganske populær på Finn og sånn, ikke det? Det ser der. Jo, i ettertid så vil jeg tro at de er ganske ettertraktet. Ja. Det er jo en kuriositet. Er den siden oppe fortsatt? Sidetalking.com er oppe, som heter... Det ser ut som nettsiden lagt i 1997. Ja, ja. Men det står Save Sidetalken. Welcome Sidetalken Maniac 2006 to the site that loves to talk on the side globally. Ja. Four, altså tallet fire, all mankind. Men... Siste oppdateringen er 9. oktober 2018. Original Sidetalking page is now available restored from for the web archival web. Ja, men det er bra. Them, ja, for den var vekk, jeg, så. Ja. See them all the original Sidetalk classics by click, hear and cry. 5 utropstegn. Kan jeg... Don't even bother looking. Who cares today? Komma, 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 komma. Damn, Nokia is gone 500%. Nok, altså 4 komma til. Screw them up a pole. Ja, det er jo verdt å nevne da, at det var vel dette som basically mørda Nokia sin mobilsatsing. Ja, ja. Det var en ganske stor speaker i den kista der. De, ja, visst. Men de forsøkte å gjennom... Altså, N-Gage-prosjektet, hardware-prosjektet ble lansert 2003, gitt, og så ga de opp i 2006. Mm. De solgte 3 mil av den. Ja. Men... i 2008 så prøvde de å relansere N-Gage som en software spiltjeneste på mobilene sine. Stemmer. Det feilet også. Et av toppbildene på denne siden her er faktisk en som holder en Wonderswan ceilings. Nice. Man har gått full circle. Yes. Ja, det liker jeg. Men ja, før denne kom ut så var jo Nokia sånn lett. Det er merket, altså det er merket som solgte best, eller flest mobiler. Ja, 3310, eller hva det... Ja. Hva det heter den? 3310 er jo den udødelige. Ja. Så hadde du 3330, så var den som hadde... Hva var det den hadde? Den hadde GPRS. Ja, da holder jeg med til en... Den andre var kun GSM. De dere snakket om, da kom jo ut 5 år før N-Gage, da. Ja, ja. De hadde jo fortsatt ganske mange telefoner mellom det, men ja, det er liksom... Ja, men det var liksom...
de holdt på disse modellene sykt lenge. De ga jo ut i en 32-10 i en moderne tid. Altså nå nylig. 33-10. Og den er jo et solid stykke, pun intended, mobil. Jeg holder med til Motorola Razr her i gården, altså. Den har de jo også faktisk akkurat, den har kommet i sånn brettbar flatskjerm mobil. Med en egen app som basically emulerer den originale Razr-mobilen. Motorola Razr, det er litt douchebag-mobil, føler jeg. Den oppgir opprinnelige. Mm. Men jeg synes han var kul da. Han ser jo helt fantastisk ut, men til og med da den kom, så var det jo en hund... Altså, teknisk sett, teknologisk sett, så var den 100% avleggs. Ok. Det var old news. Det var bare en ganske sexy innpakning. Så, relativt til den tiden, da. Nummer tre, Are. Game.com. Ja. What? Tiger. Tiger Electronics, Game.com. Mm. Det var ikke den jeg knyttet mot organisert kriminalitet og litt sånne ting? Så at du tenker på Gizmondo, du? Jeg tenker på Gizmondo, ja, greit. Vi kommer til den her. Spoiler-lista her. Neida, det går bra. Game.com er gitt ut av Tiger. Tiger er jo kjent for 90-talls kids, for de der LSD-spillerne. LCD, mener du? Ja, jeg vet det. Jeg tenkte du catcher det. Ja. LSD-spillerne som... basically var rip-offs av Nintendos i... hva er det de heter nå? Game & Watch. Game & Watch, ja. Jeg hadde et sånt ubåtspill fra Tiger. Ja. Attack Sub eller et eller annet. Nice. Jeg hadde Crash Test Dummies. Ja. Absolutt alt som Tiger lagde var drit. Ja. De lagde crap, ja, og så solgte det til kids som ikke visste bedre. Ja. Men dette var da en motsetning til de andre Tiger-tingene, så hadde denne her spill du kunne putte inn og ut som de der vanlige tingene ikke hadde, de LCD-spillene. Mm. Og denne her ble gitt ut i 97. De ga opp på han i 2000. Han solgte bare 300 000. Wow. Det er ganske dårlig. Den er sikkert et samlerobjekt nå i dag. Ja, det vil jeg tro. Den var ment å rette... Altså, de mente å rette han mot et mer voksent publikum enn Gameboy. Ja. Og blant spillerne på han så finner vi Duke Nukem, Resident Evil, Mortal Kombat Trilogy... Batman & Robin, Frogger, og Sonic Jam. Mm. Resident Evil 2 også, faktisk. Hm. What the hell? Mm. Men ja, så det... Var ikke den også som svart-kvitt? Eller var det farger på den? Den var fargeskjerm, tror jeg. La meg bare sjekke her nå. Hva det står om skjermen. Han, nei, det er mulig du har rett at han var svart-hvit, ja. Det høres ikke ut som sånn jeg har lyst til å spille av Resident Evil 1 og 2, altså. Han var i hvert fall ikke en hit. Men han hadde modem, da. Ja, det var en touch-skjerm, faktisk. En grid-basert touch-skjerm. Wow. Hadde han litt sånn PDA-funksjonalitet også, hvis jeg ikke husker helt feil, tror jeg. For å bruke modemet, ja, så måtte du putte inn cartridge. Weblink cartridge. Ja. Og den... ja, det er jo Tiger, så du vet at det er balle. Ja. Svart kvitt skjerm, 4 grå toner og monolyd. Ja. 200 ganger 160 piksler. 4 grå toner? Mm. Nå er det luksus i forhold til Gameboy. Jeg vet ikke hvor mange grå toner Gameboy hadde, faktisk, når jeg tenker meg om. Tingen er at Gameboy... Jeg hadde såpass kjip sånn oppdatering på skjermen at du kunne flashe bildet for å få det til å se i en annen gråtone ut. Så du kunne få spill til å se som det var mer enn... Nei, jeg vet ikke helt hvor mange gråtone det er, heller. Apropos Nintendo, nå kommer vi til Nintendo sitt bidrag til lista her. 2. Virtual Boy. All right. Mm-hmm. Det er ikke håndholdt direkte, men han er bærbar, han er portabel. Ja, han er
portabel, det er helt sant. Så vi teller det. Du må nesten ha et bord å sette den på. Du må ha en stand, så må du se rett inn i den. Ja. Rett inn i den. Bare et centimeter under skjermen må du være, faktisk. Mm. Se inn i de linsene, for dette er en 3D. Virtual spiller jo da på VR. Ja. Så 3D-display for stereo for øynene dine. Mm. Veldig godt å se på. Jeg har prøvd den, jeg tror dere har prøvd den. Ja, jeg har ikke prøvd, tror jeg. Prøvde på Game On, Tone. Game On i Sandnes. Så hadde de en. Det var jo der, kanskje jeg har prøvd den. Jeg tror du har prøvd den. Ja. Og den er forferdelig å se på, fordi at skjermen er monokrom, men den er ikke grå, den er ikke grønn. Den er knallrød. Yes. Den er sånn laserrød, så du føler at det... Du tar for laserkirurgi når du ser på den skjermen der. De hadde, hva var det, Mario Tennis de hadde på den? Mario Tennis, ja. Stemmer. Det er jo et av de mindre ille spillene til den. Ja. Men den, det er bra du spesifiserer at det er et mindre ille spill. Ja. For det er på ingen måte et bra spill. Altså, spillet er ikke det verst. Det er bare det at konsolen å spille det på gjør at det spillet suger. Mm. Kun... 22 spill ble produsert. Ja, og det finnes noen spill som ville vært bra hvis de ikke hadde vært på Virtual Boy der. Men, ja. Det spillet som er vidt anerkjent som det beste er Wario Land. Ja. Mm. Jeg synes det er litt spesielt at de har en 3D-konsol som ikke støtter polygongrafikk. Ja, det er jo akkurat som et sånn et diorama, sånn 2D-layers oppover hverandre. Ja. Mm. Men det var vel litt begrensninger i 1995. Men altså, ja. det er 3D. Det er ikke false advertising. Det er liksom 3D. Men det ser drit ut. Ja, altså, grafikken er ikke så mye bedre enn Game Boy. Nei. Selv om den er bedre. Men, ja. Har du vært borte i en Virtual Boy, Ingevin? Nei. Jeg hadde ikke noe handholdt konsoler egentlig før. Nei, men han var ikke ute i Norge engang, så det eneste muligheten vi har hatt å se han er på museum. Ja. Jeg var på den utstillingen, men jeg husker ikke akkurat den. Det er en sånn ting som er under covid, så hadde jeg aldri funnet på å stikke fjeset mitt inn i en sånn. Dette er også den eneste Nintendo-konsolen som har solgt under 1 million enheter. Ja, det tror jeg på. 770 000, men han var kun tilgjengelig i et år. Det kostet jo dessverre Gunpei Yokoi karrieren hans i Nintendo. Ja. For han måtte på en måte trekke seg tilbake, sånn som de har vært sånn... Took the fall. De har jo litt sånn tradisjon for å... Når de fucker opp, og så må de liksom trekke seg. Ja. Karriere seppuku. Ja, basically. Det er jo veldig trist med akkurat han da, for han døde jo noen år senere i bilulykke og sånn. Så og han oppfant Gameboy liksom, han er en legende. Men han feiler med denne ene tingen, og så er det over. Ja. Jeremy Parrish på YouTube har forresten videoer av alle spillere til Virtual Boy. Konge. Så den kanalen anbefales. Waterworld var et av spillene som YouTube basert på filmen Waterworld. Yep. Så det kom til toppen av kransekaka her. One. Gizmondo. Yes. Det er jo en av de nyere tingene på lista. Ja. Og der var det litt organisert kriminalitet inne i bildet. Yes. Ja, han CEO-en hadde noe... Han hadde tilknytninger til svensk Uppsala-mafian, som de kalte det. Ja, så det var han som krasjet en Ferrari. Eller? Ja, Stefan Eriksson krasjet en Ferrari Enzo. Se her, 260 kilometer i timen i Kalifornien. Oh my god! What? Ferrari Enzo er jo en av de mer sjeldne bilene. Det blir, ja... Det er produsert 400 av den bilen. Oh my god, Jesus. Men dette var da... Hvor gikk med han da? Han ble fengslet. Ja. Den han overlevde og krasje i 260. Det gjorde han. Og så er han jailed. Ja, han ble fengslet og deportert fra USA. Fordi det var jo... han kjørte jo i påvirket tilstand. Ja. Men dette var... Gizmondo var ment å være en konkurrent til DS og PSP,
kom i 2005. Ble de ga opp på en under et år senere. Ja. 11 måneder. Han solgte estimert færre enn 25 000. Så det er en failure av enorme proporsjoner. Ja, visst. Konsolen hadde GPRS da. Han hadde SIM-kort, ja. SIM-kort, ja. Men han var mye mer kapabel enn PSP og DS. Mm. Sånn egentlig, på papiret. Mm. Men det, vi vet jo at det betyr ingenting. Stemmer det. Det så speks på håndholdte, spesielt på håndholdte, har betydd ingenting for suksessen til håndholdte. Mm. For da hadde PSP vunnet over DS solid, liksom. Ja. Men det gjorde han ikke. Jeg vil tro at batterilevetid er kanskje den viktigste faktoren. Det å spille, selvfølgelig. Og hva det koster. For ja. Gameboy var billig, sant? Mm. Så den gjorde det veldig bra. Men det er... Den hadde spill som... Den hadde FIFA. FIFA 2005. Ja, nice. Han hadde SSX 3. Ja, all right. Det er vel det mest høyprofil... De to er vel de mest høyprofilspillene. Så EA var på ballen der, altså. Ja. EA backer Gizmondo. Oh, yes. Så en annen ting med Gizmondo som er en fun fact i dag, er at den gummien som man har et yttre lag av, er sånn, av den typen som rotner. Ja, nice. Kange. Så det er vel ingen av den som er i bra standinger? Nei. Så den er sånn der... Det er sånn gummi som blir sticky, sant? Ja. Mm. Han er sånn matt gummi, og så over tid så blir han sånn klissete. Gross. Det er et ekkelt stoff å lage ting av. Jeg hater det. Hotasen, jeg har Cytec X55, ja. Har akkurat samme laget. Så den er sånn, den er teknisk sett fullt fungerende, men det er disgusting å legge peilabene på den, liksom. Ja. Så denne her... floppet så hardt som det går an. Mm. Det var et spill som var planlagt igjen, som var relativt sånn høy profil, sånn som Age of Empires. På en håndholdt? Ja, Carmageddon. Kange. Og Rayman. Mm. De hadde vel planlagt en oppfølger av konsolen også, en sånn widescreen versjon. Ja. Med så jeg skulle ha Wi-Fi og TV-out og høyere oppløsning. Igjen, det er jo veldig forut for sin tid det da. Ja, ja. Å ha, kunne ha TV-tilkobling til. Det var jo planlagt å ha try på en GSM, så du kunne ringe med den liksom. Ja. PSP kunne jo også det. Jeg er ganske sikker på at hvis du kjøper en Steam Deck, så er du better off med den enn med alle disse. Ja, ja. Det tror jeg. Da vet du i hvert fall at spillbiblioteket er top tier. Ja. Mm. Så det var det. Det var topp 5 feiler hun holdt. Jeg tok noen av de mest kjente da, for det er jo masse obskure ting som har kommet og gått og feilet. Generelt sett så var det vel ingen som klarte det helt å hams... Altså Game Boy og Game Boy Advance og DS var liksom... Sega Nomad floppa jo, men det er jo... Det, jeg føler ikke det teller helt, for det er jo en... Sega Mega Drive. Det er en ting som jeg har lyst på i samlingen min, enn Sega Nomad. Ja, kul den. Rett og slett bare fordi den fucking bærbare Sega Mega Drive, så du stapper de fucking store Sega Mega Drive-kassettene oppi. Nice. Jeg håper du har batteri, gode supply av batterier. Ja. Som sier Genesis Nomad er det, ja. Se, om det er en tilgjengelig baby. Alt av håndholdt, det var ingen som klarte å liksom måle seg med Nintendo, og frem til Sony kom med PSP da. Og til og med de klarte de ikke. De klarte jo ikke å slå Nintendo. Nei, de solgte for så vilt mange maskiner da. Det eneste som har slått Nintendo i anførselstegn er jo mobiltelefoner. Ja, men det er jo iPhone og Android-telefoner. Det er jo ikke dedikerte maskiner, nei. Men, Oi, så her. Refurbished Sega Nomad med oppgradert TFT LCD-skjerm. Wow. Ja, det er det sikkert ganske ok å spille på. 2,500. Ja, nei, det høres ut som en rimelig pris det. Ja, herlighet. Til hva det er. Modded med modern TFT LCD og glass screen lens. Nice. 3,500 fra USA. Veldig kult. Why not, altså? Det er...
det er en helt innenfor pris, det, altså. Han er kul. Han er en kul liten sak. Men Game Gear er jo den mest kjente portable som Sega lagde. Ja. Alle disse her er fra USA. Her er det en fra Frankrike, som er Console Sega Nomad pre-owned med Castlevania Bloodlines. Kogge. Nei. 6500. Det spiller jo, det eier det spiller. For de Frankrike. Det er dritbra det spiller. Ja, det er så bra. Åh, my god. Sega Nomad Handheld System. Complete in box. 100% complete. Plastic and paperwork. Paperwork, akkurat så det var en klokke, liksom. Ja, ja. 13500. Fantastisk. Ja, men hei. Men den ser jo mint ut. Den prisen, vil jeg si, den høres fair ut, den prisen. Mm. Ja, ser kjempefin ut. Veldig fin. My god. 1500 dollar skal den ha foran, ja. Den konsolen ser ut som et fotoapparat. Mhm. Kan jeg låne Red Crew-kortet litt grann? Nei. Du skal ikke kjøpe en Sega Nomad for lytterne sine donasjonspenger, sier jeg. For de skal vi bruke på en... De skal vi bruke på en Wonders One i stedet for. Game Gear med TV-tuner. Ja. Som ikke kan brukes lenger. FM... Nei, hva er det så bølgelengde var det TV var på før i tiden? Jeg vet ikke. Herregud, det er VHF eller UHF? Ja, men UHF var en bølgelengde, men jeg vet ikke om vi hadde den i Norge. Nei. Men uansett. Jeg husker ikke det i hovedet, selv om jeg har jobbet for et firma som drev noe sånt. Jeg husker så godt, det var siste året på barneskolen, så var vi på en sånn lærskole oppe i Sirdalen, og der var det en klassekammerat som hadde med seg Game Gear med TV-tuner. Fett. Og vi spilte Street Fighter 1. Ouch. Nice. Game Gear er jo en modifisert versjon av hardwareen til Master System. Mm. Så han kunne spille basically alle spillene som Master System kunne. Mm. Det var vel ikke de samme cartridges? Nei. Så... For skjermen er jo en helt annen oppløsning på skjermen. Ja. Jeg mener at vi satt oss også åpen post på Game Gear fredagskveld, NRK fredagsunderholdningen på den tiden. Kan det bli mer 90-tals enn det? Men ja, konge. Ok, Are, da er det nyheter. La oss snakke om hva som har skjedd. Oh, yes. Steam Deck. Når jeg hører... musikken er ferdig her. Når jeg hører navnet Steam Deck, så tenker jeg på Upper Decker, som er når du tar en dump i cisternen på do. Ja, så Steam Upper Decker. En Steam i Upper Decker. Annonsert. Den ble annonsert på torsdag. Det er rett og slett en bærbar PC. Det er det. En spill-PC. Jeg regner med han støtter sånn Bluetooth-keyboard og sånn, hvis du vil ha mus og tastatur og sånt, ja. Ja, jeg håper det. Hvis ikke, så er det vel sånn on-screen-tastatur. Det er jo sikkert touch-on på han, tipping. Vet ikke, er det det? Jo, det må jo være det. Spille FPS med on-screen-tastatur. Det er en fadass-maskin, og han virker kapabel til veldig mye, så... Ja. Kommer i tre forskjellige modeller. Og eneste forskjellen er lagringskapasiteten, og hva type minne. Den billigste har 64 GB, mens de som har større plass har 256 GB, og da er det SSD, og raskere. Og hva er eMMC-minne? Det er sånn minnekort opplegg. Det er et flash-minne, men det er ikke like raskt som en... Nei, det er jo tregt i forhold. Ja. Men det er en ganske friske pris på den med 512 gig, da. Ja, det er 640 dollar. Ja. Men tenker på det du får, så er ikke det så verst. Det er jo betydelig billigere enn en bærbar PC til gaming, men oppløsninger på skjermen er ikke så hot. 720p. Ja. Altså, 7 tommer. Det er jo... tingen er...
jeg ville tenkt at det var greit nok, men jeg synes PC-gamere at det er en bra oppløsning, liksom. Ja, men så hvis de skulle hatt høyere oppløsning, så hadde batterilevetiden vært dårligere. Jeg føler de har høye standarder for, liksom, grafikk og... Ja, men hvis alternativet er å spille i en time, liksom, og ha 1080p eller noe sånt, så... Men jeg tror ikke det er de som spiller nye spill som kommer til å vil ha den her. Nei, ok. Det baserer jeg litt på meg selv, da, for jeg har veldig lyst på den, fordi jeg har et enormt Steam-bibliotek med veldig mye sånn litt mindre titler, egentlig, som jeg kjøper på salg. Og så spiller jeg aldri på stasjonære PC-en, eller sjelden. Og da tenkte jeg, åh, det hadde vært perfekt. Det er litt den der Switch-typen spil, sant? Ja, ja. Så jeg har veldig lyst på den konsolen, egentlig. Men vi får se om den dukker opp i Norge noen gang. Men det virker som en, det er mye bedre deal enn en gaming-laptop. Det kommer litt an på hva slags spill, men... Altså, en gaming-laptop, hvis du kun skal bruke den til spill, så er dette en bedre deal, ja. Ja, ja, ja. Men hvis du skal bruke den til andre ting også, så er jo fortsatt... For en gaming-laptop er jo et verktøy, så du bruker til mye forskjellig. Ja. Det er ikke denne. Det er en spillkonsol. Kan du installere Windows på den? Ja, det kan du. Du kan også... det er visst nok en port for M2 SSD-er. Men den er visst nok ikke sånn user-replaceable, så det visst, du må nok demontere for å komme til den. Ok. Så det er fortsatt mulig å gjøre det, det er bare at de har ikke, det er ikke bare å ta et lock. Er det to touchpads vi ser under stikkene? Jeg vil tro det. For det er jo litt av poenget med Steam-kontrolleren, er at du skal kunne bruke den til å spille spill som ikke har controller support. Ja. Så jeg tror nok de er der for å gjøre det, da. Ja, du emulerer en musepad. Ja. Enten det, eller så er det drumpads til å spille trommer på. Ja, det, ja. Donkey Konga kan du spille på den der. Det hadde jo vært fint. Mm. Jeg kunne tenkt med det. Hva er de knappene under der igjen? De med prikker på? Er det med... Options og Steam-knappen. Så, ok, ok. De tre prikkene er nok options. Så det er nok... Altså, basert på størrelsen på høytaleren, så ser det ut som de har satset på lyd på den ganske... For det er ganske sånn sizable høytalere. Ja. I forhold til for eksempel Switch. Mm. Så... Nei, det er sikkert en veldig kapabel maskin, altså. Mm. Det tror jeg. Vi vet jo ikke så mye om den prosessoren, annet enn at det er en AMD Zen 2, RDNA 2. Ja, så det er tilsvarende som PS5 og... Ja, men ikke i power. Men i arkitekturen. Ja, stemmer. Ja. Men power-messig så er det nok nærmere PlayStation 4 og Xbox One. Det må jo være strømbesparende. Ja, absolutt. Så det er litt interessant da, fordi du har både AMD og Nvidia som lager... håndholdte spillchips, basically, som er batteridrevne og men, skal yte bra på batterikraft. Vi kan jo håpe at den er kjølig, da. Ja, det er jo aktiv kjøling igjen. Ja. Sånn som Switch. Ja, ok, viftig. Ikke passiv, sånn som mobile telefoner og iPad har. Jeg skal installere olje, mineraloljekjøling igjen. Yeah. Så det er sånne der tubes som går ut og inn. Ja. Dieselaggregat. Jeg håper du kan customise den på noen måte, fordi den ser veldig kjedelig ut, synes jeg. Ganske ja, han er funksjonell, er vel det jeg vil beskrive han som. Ja. Det skal selvfølgelig være mulig å koble den til en TV, men da gjør du en dockingstasjon, men den selger separat. Så det er en Nintendo Switch-like. Ja. Så det er kult. Bare han spiller PC-spill i stedet. Ja. Og så er det jo kraftigere. Ja, ja, naturligvis. Nintendo Switch er jo ikke... Den er jo 4 år gammel. Og har jo, han har jo aldri vært kraftig, og nå om dagen er han jo i ferd med å bli aktiv. Han har vært kraftig til å være en batteridreven ding som spiller spill. Ja. Ja. Men, ja. Det er helt sant. Ja. De har endelig patchet nye automater på Steam. Wow. Så jeg har lagt inn en del av de forbedringene som de la til i den Xbox app-versjonen som kommer. De har opptatt så mye at nå heter det 10-er automat. Ja, noe sånt. Gått fra 9-0 til 10-0. Ja. Så filmsekvensen er nå i 60 fps og bedre. De var ganske garbage på den originale versjonen. Det er jo litt kult.
Det er jo et spill som du kan spille på Steam Deck. Ja, det er det. Du kan ta med deg nyere automater. Mm. Det er kult. De har lagt til Global Illumination. De har, nå har du Fidelity FX, sånn som de hadde på Xbox-versjonen, altså Xbox-app-versjonen på PC. Mm. Oh, ja, ok. De har lagt til høyere oppløsning på teksturer og ikoner. Så, og HDR. Oh, wow. Det hadde vært funny hvis de gjorde alt det der men, men putta mer klær på 2B bare for å trolle folk så, fikse alt men nå har hun på seg joggedress jeans skikkelig baggy joggedress yeah. I tillegg så kan du endelig spille det i sånn borderless mode. Kunne du ikke det fra? Nei, ikke på Steam. What? Ja. PC-versjonen av det spillet var ganske garbage. Jeg føler sånn borderless window mode det er min favoritt modus på PC å bruke. Ja, i hvert fall om du har du flere skjermer, så er det nydelig. Ja. Det er det jeg pleier å sette ting til. Spesielt hvis spillet har direkte støtte for det, at sier du beveger bare aktivt musepekeren ut til et annet vindu, så pauser spillet automatisk. Kanskje. Når jeg tenker på det, så går jeg vel... Det er fine quality of life-ting. Det er noe jeg har lyst til å kunne skru av, da. Det spørs hva spillet er. Hvis du spiller et spill med kontroller, og har lyst til å gjøre noe i OBS, for eksempel, så har du ikke lyst til at spillet skal pause seg. Nei, men det spørs på spillet. Mm. Du får, hvis du får en... altså, ser du spillet noe, og skal høre på en podcast, eller sånn YouTube-film, eller et eller annet, så vil du bare gjøre noe, mens du spiller noe action, kan det være. Derfor donerer penger til Windows Without Borders. Så får Wow, kan vi ok, det er en merch-ide, det gjorde den. Det er det. Windows Without Borders. Noter det ned. Helt seriøst. Noter det ned. Vi må lage merch. Jeg skal gjøre det, nå er det notert ned. De har også fikset frameraten og sånt. Ja. Nå er det mer stabil 60 fps under default settings, skriver de. Og musepekeren viser ikke lenger når du bruker kontroller og sånt. De har altså bare, de har endelig fikset det. Folk har spurt etter en patch til PC-versjon, eller Steam-versjon veldig lenge. What the fuck er det neste? Åja, det der, ja. Ja. Det er det dummeste. Så politiet i Ukraina gikk over bilder fra et razzia mot et sånt stort lager basically av PlayStation 4-maskiner som ble brukt til å mine footcoins. Husker dere når vi brukte PS3-er til å løse kreftgåten og sånne ting? Ja. Det var tider det. Mine footcoins... eller ikke mining engang, hvordan er det de får... Det er noe at de kjører FIFA og kjører en eller annen prosess der. Ja. De har FIFA åpent. Det er basically server racks med PlayStation 4-maskiner. Det ble først rapportert at de brukte det til å mine krypto, men det går jo ikke med PlayStation 4. Men ja, grunnen til at de fant ut av dette, grunnen til at de raidet plassen, var fordi han hadde koblet strømmen til noen andre sitt sikringskap. Stjal strøm fra naboen. For en idiot. Da vil det jo bli tatt, da. Ja. Ja, det er jo enorme mengder strøm som går inn i det lagerbygget der. Du er jo komplett idiot, da. Du selvfølgelig oppdager de det. Selvfølgelig. Hvor mye strøm er det en PS4? Hva er PS1 til en PS4? Den er jo kraftig nok til at hvis du har flere hundre av de til at folk merker, da. Ja. PS4, PSU, wattage, skal vi se. Hvis du har FIFA åpen, så kjører han nok på høy ytelser. Står det ikke hvor mange watts det er? Strømsupplyen til PS4. Goddamn, Wikipedia. Her, ja. Gaming. 125-130, så er det... Ja, mellom 100 og 150 watt. Ja, ja så ganger du det med 3800 PlayStation 4-konsoler. Ja. Det er... Ja. Ja, selvfølgelig ble det oppdaget. Det sier seg selv. Et helt nabolag med strøm, det. Ja, ja. Jesus Tom Christ. Calancy. Du plugger det i naboen sitt skap, så tror du... Ja, det er ingen som merker det. Kong i det. Han fyrer en brain genius. Oh, yes.
Brain genius. Det var uttrykket sitt. Ja. Du er en brain genius, du. Tom Clancy's What the Fuck Ever er annonsert. Ja, Tom Clancy's X-Defiant. Gi meg, folk, når folk sa, kan vi få en smule Splinter Cell? Så sa de, ok, jeg er en smule Splinter Cell innpakket i noen fuckings bullshit. Det er jo ingenting, det har jo ingenting med Splinter Cell å gjøre. Nei, men de har jo noen med sånn der Sam Fisher. Det er han som er helt til venstre der. Jeg ser ikke han litt sånn Sam Fisher-aktig ut? Bare sånn, med en store gønner. Han ligner litt. Ja, ja gud. Mm-hmm. Det gjør han. Men Tom Clancy... er nå bare, de har bare fully embraced at Tom Clancy er bare et navn som de kan putte på ting. Mm. Jeg tror Splinter Cell trendet på Twitter når de teaser at de skulle annonsere noe dagen før de annonserte X-Defiant, fordi folk er veldig sultne på Splinter Cell. Tom Clancy er bare en skygge av den spillutvikleren han pleide å være. Ja. Han lager så dårlig spill nå, men, ja. Mm. Men dette er jo jeg føler Ubisoft er på vei i feil retning, for at de i hvert fall når det gjelder min smak, for de er på vei i den der Games as a Service-tingen. De går all in på det der. Ja, det gjør de. Og det er jeg ikke så interessert i. Enig. Men ja, det er et free-to-play skytespill online. Ja. Beta-test starter 5. august. Det er Tom Clancy's Overwatch, så det er det. Mm. Ja, pretty much. Så jeg vil dette day one for deg? Ja, ja, absolutt. Det er sånn som hardcore gamers spiller, sånn som meg. Ja, ja. Only real gamers. Yep. Jeg har ikke kalt deg gamer hvis ikke du har lest Tom Clancy. Jeg vet ikke. Hvor lang tid tror du det tar før det kommer en Battle Royale-modus til dette? Jeg vet ikke, men jeg føler at et Tom Clancy basert Battle Royale er ikke en dum idé. Nei, det er en god idé, det. Det kunne fungere. Men det kan jo være grunn nok til at de ikke gjør det. Ja. Tror du ikke det? Det er lagt en altså Ubisoft-ting og bare ikke gjør det alle det, vil. Det ville jo vært en... For det kan du få til å make sense, da. Ja. En Tom Clancy Battle Royale, det kan du få til å make sense. Ja. Ja. Men ikke dette. Nei, dette så... Jeg er ikke interessert, sorry. Jeg hater å være negativ, men det er to Tom Clancy-ting de har vist frem på rad nå, som bare ser sykt ikke interessant ut. Mm. Den ene av de har nå blitt utsatt til januar 2022, Rainbow Six Extraction. Ja. Det skulle egentlig komme 16. september, men... Det er det Alien-spillet. Stemmer. Ja. Det heter egentlig Quarantine, sant? Ja, det var det heter først. Ja. I samme slengen så utsatte de det der Riders Republic. Kan, det er bare ja. Til 28. oktober. Men jeg kan skjønne at de valgte å ikke kalle det Quarantine, da. Det kan jeg forstå for så vidt. Ja. Yep. Det er jo... det er som å kalle spillet sitt 9-11. Åja, ok, vi kan ikke kalle det det, nei. Ghostwire Tokyo er også utsatt til neste år en gang. Ja. Det var det Bethesda-spillet. Stemmer det? Ja. Folk husker jo bare det på grunn av hun som presenterte det. Ja. Hva var det? Ja, hun Nakamura. Ja, ja, ja. Hun var jo supercharmerende. Det... Og så slutta hun der like etterpå. Ja, hun gjorde det. Ja. Og så tror jeg hun fikk en unge, og nå skal hun lage nok spil igjen. Ja, ok. Eller noe, ja. Så kjekt. Hun var jo instant scene presence, hun der. Ja. Mhm. Det er det nye spillet til Tango Frameworks. Det er de som lagte de der skrekkspillene Evil Within og Evil Within 2. Og Brusen Tango lager de også. Jeg foretrekker spillet Evil Without. Vi tuller mye i dag, folkens. Det er mye tull her, mye fjas. Men more oss, ja, det kan vi. Det gjør vi. Skal vi gå over til ukas utvalgte spillutgivelser? Ja, hva er det som kommer ut? Hva er det vi kan spille denne uka? Ja, i dag så kommer Death's Door ut til PC, Xbox One og Xbox Series. Ja. Det er et nytt Devolver Digital Published spill. Det ser ja. Kult ut. Ja. Og Chris Tales, det kommer på så å si alt. Det har jeg sett på diverse stores rundt omkring. Ja. PC, Nintendo Switch, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series og Stadia. Jeg ser du har forkortet Nintendo Switch med NS. Ja. Det har jeg ikke.
har jeg alltid gjort. Ja, ja. Hvorfor er det løye? Nei, nei, det er ikke løye. Det er ikke løye. Det er det det ikke. Ok. Great. For 70 år siden så var det hysterisk. Ja, ja. Real OGs remember. Nazipartiet i Norge. Altså nasjonalsamling. Vidken Quisling og du. Ja. I morgen kommer Pokémon Unite ut. Pokémon Unite? Ja, det er en MOBA. Så Nintendo er bare sånn 5 år for sent. Ja, eller Pokémon Company. Ja. Og på fredag så kommer Orcs Must Die 3 ut til PC, PlayStation 4, Xbox One og Xbox Series. Hva er noe Orcs Must Die igjen? Det låter kjent. Det er... Det er den serien der, ja. Ja. Husker, det har jeg spilt. De hadde en svære stand på Gamescom når vi var der. Ja. Oh, ja. Det er jo bare sånn at du, det kommer sånne horde. Ikke det er sånn bølgespill at det kommer sånne waves. Ja, ok. Stemmer det. Og det kom ut på Stadia i fjor, men nå kommer det endelig ut på noe som folk bryr seg om. Det ser litt ser artig ut, det. Det har en kule stil, så vet jeg ikke husker. Ja. Ja, det ser veldig Warhammer-ork ut. Ja, det gjør det. Ja, jeg har spilt det første, og det var ganske ordentlig. Om det virker litt, litt sånn muso-aktig. Jeg tror det er mer Horde Mode Gears of War-aktig. Ja, okay. Ja. Det var bare så mange så Swarm-aktig ut. Sånn sett så er det jo litt muso-aktig også. Mm. Ja, musen heter det. Musen-aktig. Ja. I Bergen heter det det. Ja, i Bergen heter det det. Ah, du tok spøken fra... Jeg pustet inn for å si det, så bare skjøt ut fra siden. Kommer det ikke et... Nice. Jeg har vært på nippet til å kjøpe den der Persona Musoen. Ja. Men jeg har ikke gjort det. Nei. Men så har det vært på tilbud. Åh. På PS, på PS5. Eller PS4 da. Ja. Hva koster det? Var 400 noe. Det var fremdeles litt for stivt. Det er litt for mye for meg. Litt for stivt. For et spil jeg bare i ukespunktet ikke bryr meg om i det hele tatt. Men allikevel litt, fordi det er personer. Jeg hadde... Ja, men Kawakami er ikke med i spillet en gang her. Ja, det går fint. Ja, nei, det er ikke greit for meg. Det er en dealbreaker. Ja, greit. Det var ukens utvalgte spilletid. Også. Ja. Good stuff. Ok, vi skal ta en pause, og så er vi tilbake. Og rett etter det, med Zelda, Skyward Sword, Chicory, Final Fantasy 14, og mer. Og Formula 1 og alt det der. Formel... og alt det der, yes. Formel 1, ja. 2021. Og litt... Ja, og det vi finner på. Ja. Vi finner på så mye. Så straks tilbake. Vi kan ta Zelda først, da. Det kan vi jo gjøre. Duke Jarlsberg skriver at det var ingen annonsement i Discord. Nei. Konge. Det er jo... Har botten sviktet oss igjen? Han har det. Skal poste det, da. Sorry, Duke. Jeg stolte på botten, men... Han er en... Han er en piece of shit. Ja, han har nå fått sparken. Akkurat som han der... Ja, Yngve, det var jo litt... Så du det? Det var litt heftig. Han fikk jo sparken, han fyren som postet om de der gamingstolene. Han fikk det nå, eller? Ja, det virket som det, ja. Det sto at han ble fired. Ja, men... Det synes jeg skulle bare mangle. Det burde de ha gjort litt tidligere, kanskje. Altså, de burde ikke ansatte han, det er vel tingen. Ja. Men jeg vet ikke, det er sånn... Jeg er litt ambivalent når det gjelder å sparke folk for alt mulig. Det, selv om det, altså, det er jo et jævlig kjip ting å gjøre, men jeg føler det som... Jeg bare liker å tenke at folk kan lære en lekse, og så skjerpe seg. Men han der hadde postet sånne type memes så lenge at jeg ser for meg at arsenalet hans som sosiale medieansvarlig er en sånn mappe fra 2005 som han har inn på Google Drive. Ja. Og så bare finner han et sånn crusty meme der han legger ut. Altså, jeg sørger ikke over at han er sparket, så det gjør jeg ikke bare for, så det er sagt.
Men jeg har litt inntrykk av at en del sånne selskap, det er litt sånn, det er en vennegjeng, eller noen, ja. Du tilsetter kanskje litt folk du kjenner, kanskje en lillebror. Sånn. Altså, de memene han postet er jo det som kidsene liker å kalle cringe. De er cringe AF. Ja. Det er noen av de verste 2005-memesene jeg har sett. Så jeg kan ikke si jeg sørger over at han fikk sparken, men i Norge så har han sikkert ikke fått sparken. Fordi jeg har litt bedre stillingsvern her enn, ja. Enn i USA. Og i tillegg til at vi har litt mer sånn rehabiliteringsholdning på ting her i Norge. Vi har det. Altså, hvem som har fått sparken? En sosiale medier ansvarlig for Vertagear gamingstoler. Han har postet en hel haug med ekstremt kleine og kjønnsdiskriminerende memes. Nice. Som de går på sånne ting som at damer spiller ikke dataspill. De sparte pynt og sånne type ting. Mm. Classic jokes, Stian. Ja, classic jokes. Det er sånne ting som vi liker. Jesus. Men var det du som gjorde mer oppmerksom på det? Var det ikke, Ingevild? Var det du som postet det? Ja, jeg så det vel. Det kikket vel egentlig av i går. Og så, ja. Og så jeg synes det er veldig mye sånn rage-bait på Twitter. Det er det. Der du er en del sånne kontoer som poster ting kun for å få engasjement. Og så på en måte vil du heller ha det engasjementet enn å ta the high road, eller hva jeg skal si. Ja. Du kan offre litt rykte for å få klikk, på en måte. Så, men det jeg liker å se nå er at det folk bruker egentlig heller å bare ta et skjermbilde av tweeten, i stedet for å retweete selve tweeten. Ja, for ikke gi sånne ting noe engasjement, for at det er... Da hjelper du de bare. Men når det er sagt da, han fyren her, jeg tror bare han synes genuint at det var morsomt. Mm. Så jeg tror ikke han gjorde det for å ragebaite noen den gangen, bare sånn, dette er min humor. Ja, jeg tror det også. Ja, altså han må jo skjerpe holdningen sin da, men det var nok ikke sånn malicious akkurat. Nei, men han har jo toxic meninger da, så han burde jo... Det er sikkert sånn, ja. Folk går rundt omkring og har toxic meninger om ting uten å tenke seg om. De har det legit. Men ja, det er jo fint å se at folk reagerer på det så fort. Så fort? Så har de holdt på i flere år. Ja, det er sant. Men disse har flytt under radaren en stund da. Ja. Tydeligvis. Ja, nei, det er et godt poeng her. Det har jo ikke skjedd fort. Men jeg mener at folk oppdager det jo ikke skikkelig før i går vel. Mhm. Men nei, jeg vet ikke, det er så teit. Ja, jeg leste litt på tweetene til hun som du linket til, Ingevild. Hun ligger nede, og når hun begynte å liksom svare på unnskyldningene som selskapet kom med, og bare mente at de var fake, og begynte å tweete kontoer til andre selskap som de har bedriftsavtale med, og sånt, for å liksom, ja. Da begynner det å gå litt langt, synes jeg. Da begynner den der cancel culture å ta av. Ari kommer ut mot cancel culture. Ja. Nei, men så, det er jo... Men de burde ha litt mer kontroll på hva de putter på sosiale mediene sine. Absolutt. Da. Så de... Det unnskylder jo ikke at selskapet har holdt på sånn som det. Men, nei. Ja, det er også... jeg skjønner... Det er malicious andre veien. Jeg skjønner litt hva du mener, for det er litt sånn... Begynner å tagge masse andre selskaper og sånt, det er liksom... Ja, så her har dere reklame for disse her, og de gjør sånn som dette, det er noe dere vil, liksom. Også, ja, det er jo... Men... Jeg er veldig ambivalent for det, for det er jo super drit ting de har postet, da. Ja. Skikkelig pisse dårlige ting, så... Men så vet vi jo, ok, det er en person i det selskapet som har ganske garbage meninger om ting, men vi vet ingenting om resten av selskapet. Vi vet ikke. Men jeg tenker at da kan jo der forhandlerne for eksempel kanskje ta en prat
Ja. Det er vel kanskje det som har skjedd også, siden han fikk en annen fyren da. Ja, det er nok det. Men jeg er egentlig litt uenig. Jeg synes kanskje, altså en skal ikke bli sånn mobb heller, men det kan kanskje være greit bare å vise deg hva som foregår, hvis det er for eksempel de stolene i sin nettbutikk, eller... Ja. Ja, fordi jeg tror nok også veldig mange av de seriøse forhandlerne innenfor diverse gamingutstyr og sånn nå, vil veldig gjerne selge ting til dame, fordi dame er litt sånn, det er ganske nytt at veldig mange dame gamer og streamer og har skikkelige rigger og sånn. Mm. Det var mer en sånn nisjeting for inntil 5 år siden, jeg vil si de siste 5 årene, mye på grunn av Twitch egentlig. Ja. Og en del e-sport, det er mange flere jenter som driver med e-sport nå. Så her liksom det behovet for, ja, damer vil også ha sånn type utstyr. Ja, ja. Så jeg tror nok disse forhandlerne er litt ekstra opps på det. Ja, det er nok det. Og det er jo, en ting er jo så tagge et selskap og sånne ting, det er jo det som er litt sånn, folk ofte er kanskje litt for slepp hente med, altså drive og tagge, drive og prøve å få folk i trøbbel for ting som enkeltpersoner liksom, gå etter enkeltpersoner på Twitter, det kan fort gå litt out of hand. Ja, det kan det. Ja, det er et godt eksempel med hun, jeg husker ikke hva jobb hun hadde, men hun, det var en amerikaner, og hun twitteret noe om at hun skulle til Sør-Afrika. Ja, stemmer. Og så en AIDS-joke, var det det? Jo, hun tok en AIDS-vits som er sånn, ja, det er in poor taste, men, ja. Men hun fikk jo bare en sånn ekstrem mobb imot seg. Ja. Og da er liksom navnet ditt er ødelagt på nettet for alltid. Ja. For en usmakelig tweet du hadde. Ja. Kanskje du hadde egentlig litt mørk humor, og så... Jeg synes det er feilt. Fordi jeg tror det er veldig vanskelig egentlig også som enkeltperson... Sånn som hvis jeg reagerer på noe på Twitter, hvis noen sier noe så jeg ikke liker. Og det er vanskelig for meg å se den store sammenhengen at oi, plutselig er vi 10.000 så spammer den personen her. Ja. Ja. Det er kanskje ikke så allerede. Nei. Jeg har begynt å tenke meg litt om før jeg slenger meg på sånne ting. For at du vet ikke, det kan... Det jeg er mest lei av er bare den der antagonistiske holdningen som folk har til folk som har andre meninger om ting. Ja. Og jeg er helt for det å si ifra, sånn som det. Men når du begynner å bare sånn veldig hardt gå inn for å ødelegge for vedkommende, da begynner jeg å tenke at det er kjipt. Men det er mer innenfor å gå mot et selskap enn en person. Absolutt. Men hei, jeg er mest sjokkert over at han duden synes det var morsomt, det. Ja. For det er sånn, ok. Det er ikke morsomt, liksom. Det er ikke bra vitser. Nå håper man bare ikke har vært på internett de siste 15 årene. Ja, det er sånn, det er boomer-posten, liksom. Ja. Så det. Skal vi sette i gang opptak igjen? Ja, det kan vi godt. Men hei, hvis du skal selge gamingprodukter nå om dagen, så er det jo... Du bør også prøve å selge til damer hvis du har lyst til å tjene penger. Selg til alle. Prøv det heller. Ja. Er ikke det en bedre ting å gjøre? Absolutt. Bare lag gode produkter. Absolutt. Markedsfør de til alle. Ok. 3, 2, 1. Det er... Vi er tilbake til 2011-året. Ja, yes. Skyward Sword. Ja. The Legend of Zelda, Skyward Sword. Ja. Kronologisk, det første Zelda-spillet, ikke det? Ja, stemmer det. Og nå er du ute på Switch. Ja. Og du har spilt det... Ja, jeg har spilt det i noen timer. Jeg har tatt de to første dungeonene i spillet. Ja. Cool. Og ja, det er jo fortsatt Skyward Sword da. Jeg synes det er nok det kjipeste 3D-Zelda-spillet. Ja, det er fortsatt det. Det er bedre enn det var på Wii da. Mye bedre. Ja, så det er jo, du har jo spilt introen, så du kan jo si, har de gjort noen... For det er jo det mange som ikke likte introen, for den er så treg liksom.
Ja. Så har de forbedret det. Det de har gjort, de har ikke kuttet vekk så veldig mye, nei, men det de har gjort det er, i stedet for at folk hele tiden avbryter deg og liksom tvinger deg til å snakke med dem, så er det mer sånn at du snakker med dem hvis du vil. Ja. Og det gjør jo sånn at pacingen blir plutselig mye bedre. Å, ja, ja, ja. Selvfølgelig. Så i Wii-versjonen så sånn, du sprang forbi en liten gutt, og så var det sånn, ja, stopp, Link, jeg vil, kan du skalle inn i dette treet, sånn at du lærer deg hvordan du ruller i dette spillet? Mens nå er det mer sånn, han har en snakkeboble over seg. Ja. Og så kan du gå og spørre han. Og så lærer han deg hvordan du ruller i spillet. Men du kan du rulle uten å snakke med han, for eksempel? Ja, ja, ok. Det er bare tutorial, liksom. Det er jo flott. Har du gjort den der suppe-greia ennå? Når du skal frakte suppe? Nei, det har jeg ikke. Husker du det? Ja. Det er en sånn sidequest med suppe, tror jeg. Ja. Jeg hadde ikke en empty bottle. Nei, det stemmer. Så, ja. Men ja, og så hvordan fungerer dette på Switch da? For dette er jo veldig rart Zelda-spill, for du brukte jo Wii Motion Plus. Ja, det stemmer. Det var obligatorisk med Wii Motion Plus. Ja, men den type tracking er i Switch-kontrollene. Ja. Så den er like sånn stabil som det var på Wii U. Det er bare det at på Wii mener jeg, ikke Wii U. På Wii så hadde du jo den sensorbaren som kunne fortelle kontrolleren hvor TV-en var. Ja, ja, ja. Så du måtte sjeldnere på en måte re-center på Wii. Men det må du her. Du må oftere gjøre det her. Ok. Men that's it. Ellers så føles det ganske likt ut. Ja. Og motion controls i dette spillet, det fungerer ganske greit. Jeg vil si det fungerer egentlig bedre enn tradisjonell kontroll. For det å bruke sverdet med analogspaken, høyre analogspaken, er ja, det funker, men det er ikke helt stabilt det heller. Spillet er laget for motion controls, ja. Og en analogstick har ikke samme range of motion, holdt på å si det. Og bossene er jo veldig basert på at du skal liksom holde den og den retningen og slå, ja, i den og den retningen. Mm. Og så er det ofte at jeg liksom, du flikker liksom høyre analogspaken for å slå med sverdet, ja, så er det ofte at jeg ikke reagerer. Nei, kom. Så motion controls i dette spillet er faktisk bedre. Ja. Som bortsett fra at jeg har mine Joy-Cons er fra lanseringsdagen. Ja, du drifter de? Nei, men antennen inni blir tildekket av hånden min. Ah. Det fikste de ganske kort tid etter den kom ut, ah, men jeg har fortsatt de fra lanseringsdagen. Så jeg kan ikke bruke de kontrollene noe annet enn i håndholdt modus, liksom. Hmm. Så jeg må bare spille med Pro Controller. Jeg må, okay, kjøpe meg nye Joy-Con, og det er ikke aktuelt. Jeg har et ekstra set, men det er jo launch, da. Ja, det trenger jeg ikke. Nei. Så, ja. Så det er litt... Hvordan ser det ut? Det ser veldig bra ut. Ja. Det har en veldig fin stil, og nå er det i HD, 40p, ja, og det er 60 fps denne gangen. Nice. Det var bare 30 på Wii. Det ser ut som jeg husker det gjorde, rett og slett. Jeg liker veldig godt teksturen og sånt i dette spillet, for de ser litt sånn vannmaling. Ja, akvarellmaling. Ja. Mm. Jeg er enig. Og det så jeg egentlig... Du merker på en måte litt at teksturene er lagt for lågere oppløsning. Altså, de er ganske høy oppløsning, men bare looken på de egnet seg bedre på en CRT, da. Skulle spilt det på en CRT, ja. Ja, men still, det ser ganske bra ut. Mm. Det ser så bra ut som det kan gjøre med den samme grafikken på en HD-skjerm, da. Det er jo, ja, det er jo fint at spillet er tilgjengelig på en moderne maskin. Ja. For det er jo Zelda, du føler jo liksom at Zelda-spillene bør jo være tilgjengelige. Ja, visst. Og altså, jeg koser meg med spillet. De har, ja, liksom fikset mestparten av det som, eller, det største problemet jeg har med originalversjonen er at hun der Navi-aktige personen som du har med sword, deg. Sword waifu. Ja. Hun pleide alltid å bare sånn, med en gang komme opp og si, hei, du, jeg ser du har kommet til denne plassen. Her må du gjøre sånn. Det ser ut som du prøver å skrive et brev. Ja. Hva er klippig? Hva er Zelda som klippig? Ja, kult. Eller en NPC forteller deg noe. Ja. Og så rett etterpå så sier hun akkurat det samme til deg. Bare sånn, jeg tror det er så stor sannsynlighet for at du må gjøre dette her. Ja, hun kommer med sånne mattestykker, og hun er fucking C-3PO. Ja. Hun er en AI, basically. Ja.
Men nå så er det mer sånn at hun kommer av og til opp og snakker ting til deg av seg selv, men mestparten av tiden så er det sånn at du bare trykker på en knapp for å få ut til å si noe i stedet. Ja. Så det er optional. Og det, bare den lille endringen der har veldig mye å si for dette spillet, fordi god damn, folk avbryter ikke hele jævla tiden i den originale versjonen av dette. Ja, det er jo Ugla i Ocarina of Time er jo ingenting i forhold. Ja, stemmer. Den er jo sparsommelig med kommentarene. Så ja, nå bare skinner sverdet ditt litt når hun har et eller annet, og så kan du liksom bare ignorere henne. Og når orker er i nærheten, så lyser det. Ja. Og så i tillegg så slipper du å på en måte vente til all teksten har på en måte gått fram. Du kan bare trykke på B-knappen, og så vise all teksten på skjermen med en gang. Åh, nydelig! Sånn sett så er pacingen ganske mye bedre i dette. Ja, ja, det hjelper jo masse det. Ja. Spillet har jo en av mine favorittselderskurker da. Jeg digger jo han der... Girahim. Ja, han er kongen. Han er jo veldig kul. Og så har du en av de beste NPC-ene som er Groose. Ja. Han er fantastisk. Han er en NPC som du, eller en karakter som du liker veldig godt i slutten av spillet, men som du hater i begynnelsen. Ja, ja. Han er veldig deliberate. Han begynner jo som en ass, men han er litt sånn biff fra Back to the Future, type. Det er faktisk noe godt igjen, da. Ja, ja. Så, ja. Men alle liker Groose når de har kommet litt ute i spillet. Mm. Han er en bra fyr. Ja. Han blir en bra fyr. Har du kommet til den der bossen, en av den der scaly store monsteret? Nei, ikke enda. Med tærene? Nei, jeg har ikke kommet til han enda. Nei. Men han slåss du jo mot sånn tre ganger. Det gjør du en gang for mye, føler jeg, men... To ganger for mye. Det hadde holdt den ene gang. Ja, kanskje. Men det er sånn... Det var den tingen som i det spillet så fikk meg til å tenke på Studio Ghibli var den bossen. Mm. For det ligner veldig på sånn Ghibli-monster. Ja. Fra Prinsess Mononoke eller et eller annet sånt. Mm. En annen ting du har nå er at du kan styre kamera med høyre analog spaker. Du hadde ikke en høyre analog spaker å styre kamera. Stemmer det. Og, du kunne bare re-centere kamera. Med, stemmer. Ja. Sånn som Ocarina of Time på Nintendo 64. Og det er nice. Mm. Men jeg skulle ønske at altså for å styre når du spiller med klassiske kontroller, da, som er det jeg gjør, jeg spiller med Pro-kontroller, så må du holde inne L-knappen for å styre kameraet. Og hvis du ikke holder inn L, så styrer du sverdet. Så burde det vært omvendt. Ja, faktisk burde det vært omvendt. Du styrer kameraet mye oftere enn du trenger å slå med sverdet. Jeg er enig, faktisk burde det vært omvendt, ja. Ja. Det hadde vært bedre. Men ellers, så... Ja, det er greit. Altså, det er det spillet med... Zelda-spillet med dårligst styring. Men du blir vant til den etter hvert. Ja. Og styringen er ikke så veldig mye bedre her enn det var på Wii. Nei. Hvis du likte det, konge, her har du muligheten til å spille med Pro Controller, eller du kan spille med Waggle om du vil. Det funker fint. På Wii så likte jeg det. Når jeg likte det, så likte jeg det veldig godt. Også, når jeg ikke likte det, så hatet jeg det, for det var så frustrerende. Det var sånn, av og til så var det sånn, jo, men jeg gjorde det i den retningen. Ja. Men så gikk det liksom ikke. Det er spesifikt noen plasser hvor det har faktisk noe å si at du... sånn bosser og sånne ting, så det. Ja. Og da blir det veldig frustrerende når kontrolleren bare ikke funker. Ja. Så jeg også husker at jeg irriterte meg over det en del. Men det er jo det er ganske, når sverdfektinger som fungerer, så er det dritkult. Mm. Ja. Jeg hadde foretrukket om det bare var knapper. Ja, jeg også. Hele spillet er jo bygd rundt det at du kan slå sverdet i alle slags forskjellige retninger. Ja. Så alle fiendene er lagt rundt det. Du kunne ikke, du kan ikke ta ut det av spillet. Nei, ikke uten å gjøre om alle fiendene i spillet. Nei. Fordi alle fiendene er bygd rundt det. Men personlig så synes jeg det er veldig fint at de med Breath of the Wild gikk tilbake til tradisjonell styring med sverdet. Altså. Ja, enig. Det er jo trykk på knappen og så slår du på en måte. Det har fungert i alle år. Ja, det har det. Det er en av hovedgrunnen til jeg har aldri spilt Skyward Sword. Men når det er sagt, så er det spill som har blitt blandet litt. Og det er jo for eksempel det mest kjente er kanskje Metal Gear Rising. Der du i noen sekvenser kan styre retningen. Ja, du kan gå inn i blade mode. Slowdowns. Og det er kult. Ja. For da er, liksom, da er det ikke hele tiden, men da er det liksom, nå kan du gå nuts på den bilen liksom, og kløyve den i små biter. Ja.
Men sånn, som et Zelda-spill da, så er storyen ganske all right. Den er en av de bedre i serien. Det er jo kult å se en sånn prequel på en måte. Ja. Og altså, når du er oppe i himmelen der, i den der Skyloft, så er det sånn, det er litt kjedelig. Det er tomt. Det er ikke The Great Sea fra Wind Waker. Nei. For det er... Det er lignende på mange måter. Men det, altså. Men det er en bedre åpen verden, synes jeg. Ja, det er det. Men med en gang du drar ned til overflaten, så føles alle omgivelsene nesten som Zelda Dungeons. Ja. Ikke bare dungeonene gjør det. Men, ja, det er masse puzzles og sånn rundt omkring. Ja, og så er det mye sånn åpne opp av snarveier og sånt. En av det som er litt dumt da, er at altså dungeon er fantastisk i dette spillet, men det som er på overflaten utenom dungeons, det blir du lei av, fordi du går hele tiden tilbake igjen, og så skal du hele tiden gjøre sånne kjipe ting der. Det er mye filler-greier. Det er mye sånn fetch-quests der. Ja, det er spesielt en som er bare... Det var da jeg ga litt opp. Det var når du var under vann og sånn. Hmm. Det er litt senere. Det er ganske sent ut i det. Ja. Ja. Det er et stykke ut i. Men enig. Det er mye sånn unødvendig tullball i det spillet, men... Ja. Så... Det er et veldig ujevnt spill. Men sånn, jeg vil si da at spillet er fortsatt veldig bra. Det er et Zelda-spill. Så det er det kjipeste 3D-Zelda-spillet, men det er still pretty damn good. Det er bedre enn mye annet. Ja. Jeg respekterer det også, for de prøvde i hvert fall å, ja, visst, å gjøre noe nytt, liksom. Mm, det gjorde de. Og så var det helt siden de annonserte Wii, så har jo folk tenkt at det er dette det må brukes til. Ja. Så selvfølgelig så måtte de jo lage et sånt spill. Mm. Men altså, ble det aldri like bra som du trodde i din imagination. Når du så Wii, så tenkte du, holy shit, liksom, nå får vi lightsaber og alt. Det ble jo aldri så bra. Nei. Selv ikke Wii Motion Plus ble så bra. Men kult. Du skal fortsette litt med det, eller? Ja da. Det har noen av de beste dungeonene i serien. Spesielt den tidsreise-dungeon. Hell yes. Den er awesome. Veldig kul. Og en av de siste dungeonene er veldig kul, fordi du driver og flytter rundt omkring på rommene i dungeonen. Ja. Og så må du gjøre det for å navigere i alle rommene. Stemmer. For å finne det du trenger. Dødskult konsept. Har du lagt merke til... Dette er det første Zelda-spillet som har dynamisk musikk som er... orkesterbasert, altså det er ikke midi, men den er likevel dynamisk. Har du lagt merke til det? Ja, det er jo det første med orkesterbasert musikk. Ja. Og, altså, har de klart å, sånn som Mario Galaxy gjorde, så har de klart å allikevel gjøre at den endrer seg etter hva du gjør og sånn. Mm. Det er veldig åpenbart når du er inne i basaren. Ja. For det er sånn, en gang du går bort til en, hver shopkeeper har basically sin egen variant av musikken som spilles der. Ja, ja. Og musikken er fantastisk. Ja, musikken er nydelig, og ene boss-tema er jo sånn at når bossen ligger nede for telling, så endrer musikken seg. Mm. Det er dritkult. Veldig kult. Så det er noen kule bosser i spillet. Ja, men det er der spillet blir mest frustrerende. En sånn Tentalus, han ser ut som en fucking dust. Ja, og så er det han der som du tar terne på. Han slås imot tre ganger, og det er bare sånn, please. Og så blir det mer og mer tidigest hver gang. Ja, det blir bare mer tidigest, det blir ikke mer gøy. Det blir ikke mer utfordrende, det blir bare mer tidigest. Så det er et spill som, ja, det har en del kjipe ting med seg. Men, husker du var, altså aller siste bossen i spillet, den har jo noen helt amazing sånne, det rommet du er i anførselstegn på her, i siste bossen er jo helt sinnssykt fett. Ja, det er skult. Det er sånn, jeg husker det var litt sånn vannrefleksjoner også. Så helt... ja, det er basically flatt vann, og så reflekterer det skyblå himmel over. Ja, ja. Det ser veldig fint ut. Så det er noen spektakulære sekvenser i spillet. Ja, det er det. Kult. Ja, men jeg tror jeg ville sagt sjekk det ut. Hvis du ikke spilte det på Wii, så ville jeg sagt at det er verdt å sjekke ut. Ja, absolutt. Og hvis du er litt sulten på gode Zelda Dungeons, som du sikkert ikke fikk i Breath of the Wild, nei, så sjekk ut dette også. Jeg vet om folk som er Zelda-fans, som ikke likte Breath of the Wild,
Fordi det er sånn departure fra resten av serien. Det er jo det. Så dette er det siste tradisjonelle 3D Zelda-spillet. Det er det. Det er også det svakeste, men ja. Det er fortsatt bra. Det er fortsatt bra. Det er mye bedre enn Wii-versjonen. Er det svakere enn Majora's Mask? Ja, det er det. Absolutt. Majora's Mask er litt splittende, da. Så jeg er ikke så glad i det spillet, men jeg vet at mange elsker det kjempe mye, så. Ja. Men ja, det er jo... Nei, det er vanskelig å si, men jeg kan være enig i at, at Skyward er det svakeste, men det er likevel noen helt briljante ting i det. Mm, absolutt. Ok. Har du spilt noen av Zelda-spillene, Yngve? Jeg kan ikke huske det, om du har det heller ikke. Ja, jeg har kanskje spilt Breath of the Wild mest. Ja. Så har jeg spilt litt Wind Waker og ja. Ocarina of Time. Hvilket er det som er lettest for folk å komme inn i nå? Det er vel Breath of the Wild, for det er jo det føles veldig moderne. Ja. Mm. Det ligner på det har liksom ting til felles med moderne spill. Ja. Wind Waker er jo veldig banebrytende, men føles litt gammelt. Ja, forresten spilte er det Link's Awakening da etter? Det som kom ut i ny drakt. Ja, det er jo, det er jo nydelig. Det er jo fantastisk. Ja, det er kjempefint. Jeg tror jeg kom ganske langt i det, så jeg har lyst til å plukke det opp igjen. Mm. Og det ser jo... Mitt første Zelda-spill, altså originalen på Game Boy. Det er jo sånn... Nintendo, de får til så mye med den Switch-hardwaren, for det spiller seg mye bedre ut enn det du skulle trodde var mulig på Switch, på en måte. Det er helt vilt. Ja, jeg tigger stilen på deg. Mm. Ja, jeg var skeptisk til å begynne med, men når jeg så det foran meg, så var det kjempebra. Det er så charmerende. Ja. Det er denne tilt-shift-looken på det. Ja. Miniatyraktig. Ja, alt ser ut som små leker, basically. Små miniatyrer. Ganske kos. Yngve, la meg få høre litt om Chicory. Ja, når vi snakker om Link's Awakening, så ligner faktisk Chicory på det. Og det hadde ikke jeg forventet på forhånd. Og tingen er at Chicory det kom ut i år, og det er et indiespill med blant annet musikk av Lena Raine, som lager musikken til Celeste. Ja, det er det spillet. Og det ser jo det ser sånn sykt nusselig ut. Det ser veldig nusselig ut, og... Du tenker at du skal gå rundt og male på ting og tegne og sånn. At det er et sånn litt indie-spill. Men så er det bare det fine eventyret, veldig Zelda-like, litt sånn Undertale-vibes i det. Og plutselig er det boss-fights og sånne ting som jeg ikke hadde forventet. Men jeg hører jo på veldig mange gaming-podcaster, og veldig mange snakker om det, så jeg bare, dette må jeg prøve, fordi jeg er jo veldig svak for et godt indie-spill. Det er jo ofte det som ender opp med å være mine Game of the Year. Ja, det er jo det. Det er i hvert fall vår sånn siste år. Jeg er kanskje litt brent ut på trippel, og jeg vet ikke helt. Ja, jeg kan forstå det. Jeg kan det. Jeg føler ofte at de kule nye ideene gjerne er i disse type indie-spillene. Ja. Men det er ikke så lett å finne deg, så en er litt avhengig av at andre egentlig finner sånne spill og prater om det. Ja, det er jo, men det er det jo nyttig. Men vi må jo bli det. Vi må jo bli det stedet der folk går for å finne ting, sant? Ja. Men jeg tror nok at hun, Lena Raine, er involvert i en liten sånn, et lite hint om at dette er et kvalitetsspill. Ja. Men det er veldig lav terskel egentlig for at du kan komme inn i det, og det tar ikke lang tid før du skjønner liksom litt hva mulighetene i spillet er. Ja. Men jeg kan jo bare fortelle kort. Jeg skal ikke si så mye, for det er en del ting som er veldig kjekt å finne ut av selv. Det er litt sånn som Zelda, sant? At du kan få litt mestringsfølelse når du prøver ting i spillet. Der er litt pøssels, og der er litt sånn egentlig spilmekanikker som du må finne ut hvordan du skal bruke etter hvert for å komme deg for eksempel til et nytt område og sånn. Mm.
Og det, det er veldig gøy å få den mestringsfølelsen. Men hovedpersonen heter ikke Chicory da, faktisk. Jeg trodde det også. Men det er en hund? Ja, du er en hund, og du er egentlig vaktmester. Ah. Mm. Så det er sånn du starter, som en vaktmesterhund. Det er litt sånn, det ser ut som det er mye sånn pastellfarger og sånn i spillet. Det kan være det. Tegning er en stor del av spillet, men du kan også bare, hvis du hater å tegne, så kan du tegne et kryss, og så vil det si sånn, å, dette var nydelig, jeg liker måten du har negativ space her, og sånne ting. Men fargene er egentlig forskjellige fra de ulike bydelene, eller hva jeg skal si, ulike fylker eller områder du er i, ja. I dine lille planeten her. Så, Jeg ser på noen bilder, så ser det ut, minner meg litt om gamle PC-dager med CGA-paletten og sånn, som er sånn cyan og magenta og svart og hvit og sånn. Ja, men der er egentlig alle slags farger. Der er mørke farger, og der er pastell og alt, neon og alt. Cool. Du velger egentlig en del selv hva du vil gjøre. Men jeg anbefaler det sterkt. Jeg hadde det kjempegøy med det. Jeg ble superpositivt overrasket. Og det er også et veldig billig spill. Det er på Steam og PlayStation. Tøft. På Steam tror jeg det koster sånn type 150 eller noe, så det er veldig verdt det, vil jeg si. Hvis du liker litt sånn, ja, hva jeg skal si, en Zelda Lite-versjon. Ja, ja, ja. Jeg synes det ser charmerende som bare søren ut. Ja, og det er ikke så langt, og vil ikke kreve så mye av deg. Bare så en vet det. Dette er ikke noe sånn 30 timer. Nei, nei. Kanskje hvis du vil ha Platinum på PlayStation da, som var så ganske enkel ut å få egentlig. Jeg må jo innrømme, jeg har ingen Platinum, så jeg har ingen. Oi. Jeg er en fake gamer. Ja. Så kanskje dette kan bli min første Platinum. Jeg så at, jeg tror det var en Erling fra Spillmatic, han sa at Astrobot var første Platinumen. Mm. Astro's Playroom. Jeg har kun en Platinum, og det er Horizon Zero Dawn. Jeg har alle trophiesene i... Du fikk jo Platinum av det, ja. Det er jo ganske imponerende, Stian. Jeg vet at det er bare ett. Jeg har alle trophies i Nobi Nobi Boy, men der er det ikke noe Platinum. Noen som skal Nobi Nobi Boy. Ja, det var den... Skal strekke boy for å nå frem one, til girl, hvis det går an å si. One stretchy boy. Skal vi se, en platinum, ja. Skal vi se. Det er ikke så mange spill jeg har på PlayStation. Så. Men Chicory, det ser super charmerende ut. Jeg skal sjekke det ut, faktisk. For det hørtes sykt cute ut. Ja, det er veldig fin musikk. Lena Raine, The Celeste soundtracket er vel ganske populært. Ja, det er jo det. Har jeg inntrykk av. Og så får jeg kanskje PlayStation 5 i veldig nær fremtid. Nice. Vi har fått en i hus i dag, men det var visst flere som var reservert, så jeg var litt sånn... Men ikke kansler denne reservasjonen. Jeg tror jeg vil ha den. Ja, det er kjekt å ha. Det er kjekt å ha begge, ja. Har jeg merket nå. Veldig, veldig glad for å ha begge Series X og PS5 i hus. Ja, Series X blir nå Bethesda-boksen. Skal jeg døpe den til? Nei, du har jo Game Pass også der, så det er grunn nok til å ha den konsolen nesten. Det er det, absolutt. Og Game Pass kommer det jo stadig nye ting til. Men jeg må innrømme, jeg er svakere for den PlayStation-estetikken og bare måten de... Hvordan UI-en ser ut der, og altså, jeg bare foretrekker det. Det er mer sånn der ny konsol-feeling over PS5, da. Det er jo det, men... Den er litt mer elegant. Jeg føler Xboxen er litt mer... Kan han si det på norsk? Ja, det blir vel funksjonell, da. Ja, han er litt funksjonell, men han er...
det er en kongemaskin som du kan ikke gå feil med noen av de to, vil jeg si. Så det, jeg er veldig glad for å ha begge. Jeg kommer ikke til å kvitte meg med noen av de på noen tidspunkt, for at det er, ja, det er jo, du har jo Bethesda, du har Game Pass, det er jo mer enn verdt det. Kommer til å spare tusener i året på det, så. Ja. Jeg har spilt mer Final Fantasy 14. Ja. Og det har halve internett også, tydeligvis, for det at i går så gikk det ikke an å logge inn nesten. Det var kø i evigheter. Hvor langt du har kommet, Jostein? Jeg er level 40. Men hvor du er i historia og sånn? Jeg har tatt Titan, som han heter, som er en av de store bossene. I Heavensward? Nei, så jeg har ikke kommet til Heavensward engang. Jeg holder enda på med Realm Reborn. Ja, for du vet, jeg spilte jo dette i vinter. Ja. Og kjempet meg gjennom A Realm Reborn og kom meg til Heavensward og begynte på sånn en quest der, og så var jeg bare komplett utbrent. Ja, du bare følte deg ferdig. Ja, eller jeg bare brente helt ut på denne MMO-en. Ja. Og jeg har til og med en sånn FC der med venner og hele pakken. Jeg har liksom alt ligger til rette for at jeg kan bli hektet. Ja. Men jeg har bare ikke... kanskje jeg kan klare å starte opp igjen med det nå. jeg har hatt det veldig gøy med det, men jeg skal jo ikke si det sikkert at det ikke er. Også blir det utbrent. Vi får se. Men... selv så har jeg det mer gøy med det enn jeg hadde det med WoW sist gang jeg spilte det. For World of Warcraft engasjerte meg ikke så veldig sist gang. Eneste var jo kjekt å spille med Vegard og andre lyttere og sånn. Er jo alltid gøy, men jeg har det mer gøy med Final Fantasy 14. Jeg føler jeg nå. Historiene der er vel litt mer underholdende, altså i Final Fantasy. Og så er det akkurat nå da, så er det jo litt artig å følge med på hva som skjer, for det har jo tatt helt av med populariteten til spillet. Så det er jo gøy å se på liksom, hva som skjer med communityet rundt spillet og følge litt med på det, for det har jo eksplodert i popularitet. Jeg vet ikke om du har fått med det, Ingevild, men det er jo sånn store streamere som hever seg på det. Jeg ser ofte på han Cole Carnage. Jeg har sånn sansen for han. Ja. Og jeg så når han begynte å spille, og da tenkte jeg, nå er det gjort. Ja. han er veldig stort publikum for å være en sånn variety streamer, som de kaller det. Ja, så det har liksom bare... Twitch har jo blitt en sånn greie der gamle spill plutselig får en sånn boost. Og så har du kombinert med at folk er litt lei av WoW, så er det dynamitt, liksom. Ja, visst. Det er ille i tørt gress, det. Så det er interessant å se. Men jeg personlig er ikke lei av WoW, for jeg har ikke spilt WoW nok til å være lei av det, men de som grinder dag inn og dag ut, de er lei av det, har jeg forstått. Så. Jeg meldte meg på beten til den Amazon-MMO-en, New World. The New World, ja. Du skal ut og kolonisere litt i gang. Og jeg har... Altså, det spillet appellerer ikke til meg i det hele tatt, men Nei. Jeg er jo veldig glad i MMO-er, egentlig. Ja. Så jeg kommer ikke til å kjøpe det. Det er mulig at jeg må ete hatten min eller noe sånt senere når jeg sier det. Men det gikk an å melde seg på egentlig en slags loddtrekning med Amazon-kontoen sin. Det eneste MMO-er som jeg har hatt lyst til å sjekke ut er Black Desert. Ja, det har jeg spilt... Det er ganske bra. Ara spilte litt. Ja, spilte det da du først kom her. Men Final Fantasy 14, det er det som har engasjert meg mest av noe siden Legion, siden WoW Legion kom. For det likte jeg veldig godt, den ekspansjonen. Men etter det så har jeg ikke vært interessert i MMO noe særlig. Guild Wars 2 likte jeg litt før det igjen. Ja, Guild Wars 2 er veldig bra. Ja. Det er litt originalt. Det er litt nye ting. Ja. Jeg likte det sosiale systemet der, som sa at du bare kunne bli med. Det er du for så vidt i Final Fantasy 14, men at en kan bare bli med en gjeng med å drepe en boss sånn veldig sømløst. Ja, ja. Men ja, jeg hang litt i Gold Saucer i går, og vedda litt penger. Og...
Det er gøy. In-game penger, det er ikke ekte penger. Bare presisere det. Gill. Gill, ja. Det er litt gill. Så jeg synes det er mye de gjør riktig med det spillet. Jeg får se hvor lenge jeg holder ut, men jeg får god hjelp av diverse lyttere og sånt. Jeg har gode guider, så... Har Red Crew en FC og sånn der, eller? På en måte. Vi har ikke en direkte, men det er 2-3 av oss er med, ja. Så, vi kan poste om det. Hvis du joiner Discorden til Red Crew, så kan vi finne det plass der. Det, de som vil, sikkert. Nå håper jeg ikke jeg lover for mye, men vi fikk plass der i hvert fall, så... FC, er det guild? Det står for Free Company, men det er guild, ja. Okay. De må kalle det noe eget, vet du. Mm. Viktig det. Men ja, Yngvild, tilbake til deg. Formel 1 har du begynt litt på. FN 2021. Ja, altså min historikk med racing-spill er veldig tvilsomt. Det fører ofte til rage-quitting og senebetendelse. Ja, jeg kjenner den altså. Nei, men jeg er såpass hektet på Formel 1 nå, at jeg får litt abstinenser når det ikke er race-weekend. Så jeg tenkte, og så sier det der, nå er en story-mode. Ja. Så tenkte jeg at det er vel en fin måte å liksom bli litt engasjert i racingen på i spillet. Da. Ja. For jeg får ikke sånn mega kick ut av å race mot andre folk i verden og liksom få en bra tid og sånn. Nei. Jeg vet det er mange som elsker det, og det forstår jeg veldig godt. Men ja, jeg begynte på den story-moden og skjønte ganske fort at altså, jeg hadde vel på normal, så er den laveste vanskelighetsgraden. Ja. Men jeg synes det var utfordrende å spesielt bli god på å svinge. Ja, det er ikke lett. Nei. Det er ikke lett. For du må bremse på riktig tidspunkt, og så må du treffe apexet, og så må du... Ja. Mm. Men jeg leste litt tips på nettet, stilt inn på litt innstillinger, og så ble det plutselig bedre. Så der er håp for meg. Jeg har betalt 700 kroner for dette spillet. Og jeg har en ny regel, og det er at når jeg spiller ferdig et spill, så kan jeg kjøpe et nytt. Ja. Jeg spilte ferdig Chicory, så da tenkte jeg, ok, da kan jeg kjøpe det spillet. Men nå kan ikke jeg ikke spille F1-spill, da. Altså, jeg kan ikke gi opp lett, med andre ord. Du må komme deg gjennom story-moden, så teller det som å runde det. Ja, og så synes jeg det er lei med at han fyren heter Aiden Jackson, og er en discount George Russell. Det er jo det han er, ja. Det er helt... Ja. Det, kjører du for Williams også, eller? Of course. Ja, det gjør jeg. Det var noe veldig sånn klassisk med Williams. Det er det. Sånt? Ja, jeg er helt enig. Jeg kjører over for de. Jeg føler det er sånn, jeg har ikke lyst til å kjøre for Haas, i hvert fall. What the fuck? Nei. Jo, jeg kan kjøre for Haas og henge ut med Gunther Steiner. Good times. Ja, han er jo artig da, men... Men, nei, Williams er klassisk Formel 1, sant? Det er sånn old school. Ja, jeg liker de fargene, den veldig fine blå fargen. Og... Ja, absolutt. Ja. Håper de får poeng snart. Ja. De har alt unntatt poeng. Mm. Det har vært rett før noen ganger, men det går alltid til helvete. Ja. Men det er prosjektet mitt fremover, da. Det er å bli god, eller det å bli middelmådig. Gå fra dårlig til middelmådig. Ja, men det er gøy. Jeg liker også å teste ut sjanger som jeg ikke er så komfortabel med av og til. Det er gøy det. Ja, en bør gjøre det litt da. Men det er klart, hvis du bruker så mye penger, så må du nesten ikke gi opp så fort da. Så Game Pass var jo det som gjorde at jeg fikk spilt en del FN 2019. Så da koster det meg jo veldig lite å sjekke det ut. Mm.
Men jeg synes den 2021 er den bedre, beste versjonen av, som jeg har spilt av de tre. Jeg har spilt 1920 og 21. Så. Men jeg må innrømme at jeg lo høyt når jeg så Lando Norris sin figur der. Ja, den var ikke helt nailed it. Det er ansiktet i det spillet her, ser ikke bra ut. Nei, det er ikke helt optimalt alltid. Jeg er helt enig i det. Bilerne ser bra ut, det gjør de, men... Ja, det er det viktigste, egentlig. Ja. Men det er veldig gøy å kjøre på de banene den er sett på TV. Ja. Og kanskje på en måte få litt nytt perspektiv når du ser live racingen også. Absolutt. Ja. Absolutt, jeg er helt enig med deg. Vi ser det på samme måte, så... Men ja, så det ble nok en liten stund til vi nevner FN igjen nå, så dere som er liksom totalt ikke interessert i det, nå ble det en liten pause fra det, ok? Nå ble det noen episoder uten noe FN-prat. Kan jeg få det skriftlig, Justin? Nei, det kan du ikke. Ja, det er to uker til neste Grand Prix, så... Ja. Vi kan love at vi aldri skal snakke om NFL og FIFA og sånn, sant? Ja, nei, det blir ikke noe. Nei. Jeg prøvde Madden for noen år siden, men det var nok med den ene gangen. Ja. Hva med baseball da? Nei, baseball er en tullesport. Jeg er ikke noe fan av baseball, må innrømme det. Hvordan går det med Metroid, Stian? Zero Mission? Jeg har så vidt svitt begynt på det. Ja. Det er ganske kos. Bra stemning. Det er kult. Jeg digger den æren av Metroid som de spiller representerer. Det er sånn... Game Boy Advance Metroid? Ja, altså, eller det som er... Har liksom, altså, 2D? Ja, det som bygger på Super Metroid. Ja. Liksom, altså. Det er jo Metroid 1 gjort som Super Metroid på en måte. Mm. Og det, altså, jeg har jo spilt originale Metroid en del ganger, aldri runder det. Det holder seg ikke så bra lenger det, altså. Nei. Så dette her er jo den perfekte måten å spille det på. Men jeg så liksom det, eller etter Dread fikk, hva var det, 8. oktober det skulle komme. Ja. Så da må jeg føler jeg må en gang for alle runde alle de, altså runde Metroid 1-4, basically. Så det ble jo Zero Mission, Samus Returns, Super Metroid og Fusion. Fusion, ja. Åh, Fusion, det er digg det. Fusion er et så fantastisk bra spill. Digger det. Åh. Det er så skummelt med... Ja. Jeg har alle utenom Samus Returns, da. Ja. Så det får jeg vel låne, tenker jeg. Fusion har jo sånne nesten sånne horror-elementer i seg med den der... Den klonen som jakter på deg og sånn. Første scenen der når du, hva er det, du er i ballform og er under gulvet, og så slutter du å kunne bevege deg, så blir det en slags cutscene hvor den andre anti-Samus går sånn, det er sånn du minner om Alien. Ja, ja. Altså, den bare går sånn stille og rolig fra en ende til den andre. De bygger opp det der ganske mesterlig utført. Ja, det er det. Så har hun sånne hvite, helt hvite øyer, den der SAX, eller hva de kaller den for noe. Ja. Saksofon. Ja. Altså, jeg har jo Fusion på denne Ambassador Program på 3DS. Så Da bør du spille det håndholdt. Nice. Fusion, det var undervurdert, altså. Det spiller jeg, ja. Det er så spredt at vi ikke har fått en oppfølger til Fusion før nå. Ja. 20 år tok det. At det er helt sjukt. Det er så teit. Ja, jeg vet det. Så begynte de begynte liksom med Other M og alt det der. Det er pisse, liksom. Så, why? Other M er slettet fra historien. Ja, heldigvis. Grunnen er jo at Metroid Prime er det Metroid-spillet som har solgt mest. Ja. Ja. Metroid Prime digger jeg da, men det er ikke for alle. Det er litt sånn annerledes. Og så Metroid Prime 2 solgte dårligere enn Prime, ja, og så 3 solgte enda dårligere enn 2. Men du har liksom, altså, når de har satt seg så mye på liksom, håndholdt, altså på DS og 3DS og sånt til det, så er det liksom, det er greit, du har fått remakes av de første to, men det har ikke vært noe fortsettelig i historien. Nei. Burde jo hatt det, i hvert fall med altså, den plattformen som 3DS har vært.
Enig. I stedet var så, altså Samus Returns er jo egentlig bare lagt som et svar på denne, hva er det, Another Metroid 2 remake, eller hva det heter. Ja, jeg vet ikke. Det er cirka samtidig uansett. Ja. Jeg vil tro at jeg vet ikke hva, liksom, hva som det, ble påbegynt først. Jeg føler det er litt for tilfeldig at de kom ut såpass såpass likt egentlig. Men Nintendo sin er veldig bra da. Samus Returns på 3DS er knallbra. Ja. Jeg har sett litt videoer av den andre, den fanremaken, det ser litt kjipt ut. Ja, det er ikke like bra. Det er ikke like polished. I hvert fall i forhold til 3DS Samus Returns er jo helt kjempe fresh ut. Men det er bare rart at de ikke har fortsatt historien etter Fusion, liksom. Ja, for det er det kronologisk siste. Det er det som er Metroid 4. Men, Ingevild, har du tenkt å sjekke Dread når det kommer ut? Metroid Dread? Det er ikke helt mye greie. Jeg lover, du kommer til å like det. Jeg tror nesten du kommer til å like det, for det er ganske... Det er ganske fett. Jeg tipper samboeren min, han vil nok absolutt spille det, så kanskje jeg kan... prøve det hos han. Yeah. Samus er jo så badass. Jeg digger hun. Hun er så kul. En av mine favorittspill-characters er hun egentlig, men det er så sjelden Nintendo gir hun noe love. Ja. Liksom. Hun har blitt liksom en underdog. Ja. Var så lovende på 90-tallet og sånt med ja. Gigatitelen Super Metroid. Det kom. Ja. Det er jo om ikke det, så er det i hvert fall et av de beste spillene som eksisterer på Super Nintendo. Ja, det er et av de aller beste, ja. Mm. Absolutt. Jeg synes det så råkult ut. Mm. Sa du, Ingevild? Jeg synes det så veldig kult ut. Ja. Da jeg så det på, da det var på E3, da viste det, sant? Ja, Nintendo. Ja. Stemmer. Det så kjempefett ut. Jeg liker det de har gjort med posituren hennes og sånn i Metroid Dread for å bevege seg på en sånn badass måte. Det spillet ser ut sånn. Sånn. Ja, hun har blitt litt mer agile etter hun mistet drakten, den store bulky drakten i Fusion. Ja. Har blitt litt mer nimble og sånt. Ja, det er litt sånn som i Other M faktisk. Det. Ja. For der var hun ganske agile. Okay. Det var en del kule ting med det spillet, bare sånn at helhetlig, så var det garbage. Ja, det finnes ikke i mitt... Jeg fikk vondt i tommelen av det spillet, fordi du styrte med D-paden. Ja. Det var horribel styring på det. Men det hadde noen sånne kule combat-greier med seg, husker jeg. Som den Samus Returns og Dread er inspirert av. Ja. Ja, det var noen kule sånne... Det var jo Team Ninja som stod bak utviklingen, og de lager jo, før det så lagde de jo Ninja Gaiden og sånt. Det var noen tøffe sånne combat-ting i spillet av og til, men ja. Storyen var garbage. Ja, storyen var jo, eller måten Samus ble presentert på er jo et hån mot hele franchisen. Ja, hun ble strippet for autoritet og skills og alt mulig rart. Altså. Ja, hun ble bare, altså, superhelten Samus ble bare redusert til sånn suttre jenter i mangel for bedre ord, liksom. Ja, altså, ting som var gjort mange ganger før er jo plutselig redd for å gjøre sånn. Ja, veldig tullete. Endre liksom på hele karakteren. Ja. Bare for nei, nå, hun er en kvinnelig karakter, men må ha En mann? Hun må ha en mann til å si hva hun skal gjøre, og hun må ha store emosjonelle svakheter for det hun er en kvinnelig karakter, liksom. Ja. Og det er sånn, come on. Det her er super Galactic Cop, liksom. Det er jo det. Ja. Hun er jo en hunter. Det er spredt hvordan de har nailet det så mange ganger, og så bare ja, med Other M så bare er de totalt misforstått. Jeg føler det. Jeg lurer på om det er litt av den der misogynien i Team Ninja som gjorde det, at det er sånn, de er så vant til å... Det er vanskelig å ikke trekke de konklusjonene. Ja. Men det var jo ikke de som regisserte spillet. Nei, men det er sånn... Regissøren var jo han som alltid har regissert i Metroid-spillet. Team Ninja har ikke vært det mest sånn progressive... De bare stod for utviklingen. Det var ikke de som regisserte det. Jeg vet det. Men det er liksom, hvilken annen konklusjon skal man trekke da, at han plutselig ikke visste hvordan han skulle portrettere Samus? Han signed off on it. Han gjorde det, det er sant. Trist. Det er trist kapittel som Nintendo har slettet fra sin egen historie, så det er jo fint.
En ting som jeg bare satte så pris på med den presentasjonen vi så for Dread, er bare at de har beholdt hele den stemningen. Det er spooky og sånn isolert. Altså, du føler deg så isolert. Sånn lone warrior i de spillene der. Sånn skal det være. Minimalt med interaksjon med andre. Yes. Det er livet det. Ja. Men med hele stemningen og musikken og alt, det er bare så gorgeous med det spillet. Det er det. Begynner vi å nærme oss slutten da, på showet? Ja. Bare se om det var noe annet jeg skulle nevne. Jo, vi har jo selvfølgelig Eldorado e-sport 18. august. Hell yes. Da skal vi ha et liveshow der. Det er jo gamle Eldorado Kino. Hvis du er backer, det vil si hvis du er på premium-medlemskapet eller Patreon, så er du kvalifisert til å få en billett der. Men det er første mann til Mølla. Og vi har noen igjen. Send en e-mail til email@radcrew.net fra den e-mailadressen som du er registrert med i medlemskapet ditt. Og si at du vil ha billett. Så kan vi skaffe det så lenge de varer. Nice. Så please gjør det. Det begynner å haste, så gjør det ASAP hvis du vil være med. Så blir det veldig gøy. Men utover 2021 og 2022 så skal vi ha en rekke show i Oslo. Så det blir veldig gøy. Da får vi jo spille på de vi har i nærområdet. Alex, Ida, Yngvild kanskje. Jeg har ikke spurt Yngvild så mye om det enda, men jeg håper det. Du trenger ikke, altså. Men, jo da, det kan godt være at jeg blir med på det. Ja, ja. Jeg har ikke nevnt det for deg noe særlig. Så. Men, så det var ikke meningen å put you on the spot her. Men, men det ble basically bare noen podcaster på Eldorado e-sport fra de neste året. Så ja, det var det. Vi er tilbake kanskje vi er tilbake neste uke. Jeg er ikke helt sikker. Mulig jeg tar en ferie i uke på et eller annet tidspunkt, men jeg tror neste uke så er vi tilbake. Jeg tror det. Følg med på sosiale medier. Yes. Join Discord nå. Join Discorden, ja. Når botten funker, så tweeter han, eller han tweeter ikke, men jo, vi har en bot som gjør det. I Discorden vår så treffer du oss. Du treffer Yngvild, du treffer Are med Stian av og til. Ja. Og så blir everyone pinga når vi går live på Twitch. Det blir det. Som vi pleier å gjøre hver tirsdag. Spammer ikke den. Det er bare av og til. Ja. Hver tirsdag. Det er kjekt, kjekt Discord, er det ikke det, Yngvild? Kjekt sted å være. Jo, jeg henger mye på den Discorden, egentlig. Mhm. Joiner litt nå på søndag, så var det jo en egen F1-kanal. Det er det. Det var veldig gøyalt å se folk chatte live. Ja, det er artig. Det var gøy. Og, det er jo, og der er det jo der er det begrenset til den ene kanalen, ok? Som at det er kompartmentalisert, hva det er, skulle si. Du kan mute det rommet. Ja, det kan du, hvis du ikke er interessert. Alright. Tusen takk for at du hørte på, og tilbake er vi når vi er tilbake. Så Red Crew Nights er på lørdag for dere medlemmer. Yeah. Ha det bra. Hei da. Ha det. Yes. Kongen det. Det er det vi kaller en helt standard episode av Red Crew. Yeah. Takk for sub. Klokkes. Hey, ja, klokkes. Og sub-level. Holy shit, 33 måneder på sublevel der. Sublevel 28, det er mer like sublevel 33, siden du har sublevel 33 måneder. Det er galt. Nei, men Yngvild, det er liksom sånn, det blir cirka en gang i måneden det neste året. Wow, det er jo ofte da. Det er det. Så noen ganger så kommer jeg ned, eller opp, eller hva det heter for noen. Til Oslo, men av og til andre ganger så er det Alex og Ida bare, så vi skal finne på mye forskjellig. Og av og til så er det bare at vi gamer et eller annet på scenen kanskje, eller vi har mange ideer, og du må gjerne komme med ideer du også til ting vi kan finne på. Så alt du måtte ha lyst til å bidra med er gøy. Jeg er egentlig sånn
Jeg er ikke så komfortabel med å være den som er på scenen med ting. Jeg har alltid liksom vært som tekniker, eller gjort alle andre ting enn å være på scenen. Men så har jeg hatt sånne jobber nå, der jeg bare må presentere ting for masse folk. Ja. Så det har tatt kanten litt av sceneskrekken, men jeg har litt enda. Men du har jo fans, sant? Du må møte fans. Uff, enda verre. har du tenkt på det, at du har fans, Inge? Nei, jeg tror ikke jeg har det. Jeg tror du har det. Jeg er ganske sikker på at du har det. Jeg beklager om å si det. Kondolerer. Jeg føler jeg har gjort så masse for å ikke ha det, men det er ikke det. Men, det er jo, men da får du jo en aura av mystikk som bare gjør deg enda mer sånn... Du kan ikke vinne, du kan kun tape. Ja. Altså, hvem er Ingvild? Du ser liksom ikke hun er annet enn når hun er på show. Hun er sikkert dritkul, sant? Er sikkert... Du er så mystisk, Ingvild. Ja, det kan jeg gjøre, bare å ha med Anatari på scenen, og så ser alle på han hele showet. God plan. Absolutt. Perfekt. Men vi skal finne på altså, anything goes på de showene da. Vi skal finne på alt mulig rart fjas, så jeg tror det blir veldig gøy. Anything? Ja, ok, da. Innenfor visse... det blir anstendig, ok? Det blir familievennlig. Ish. Ja. Det blir ikke noe uanstendig greier. Nå må du ikke love ting som ikke helt kan føle her. Jeg kan love at det ikke blir uanstendig. Det kan jeg okay. love. Ingen skal... Nei, vi trenger ikke bli mer spesifikke enn det. Er det noe mer ting vi må se på Chizaten her? Klokke skriver takk for showet, og han har jo begynt å sjekke den der Formula 1 på Netflix. Ja, Drive to Survive. Nydelig. Hell yes. Det er jo, Yngvild er jo på mange måter smittevektoren, eller patience. Pioneren i gjengen, rett og slett. Ja, patience arrow. Yes. Superninja-piloten lurte på om hvis han ikke likte Zelda på Wii, om det er vits å plukke det opp på Switch. Jeg vil si nei. Jeg vil si det spørs litt hva du ikke likte med det. Og en annen ting er ofte så har på en måte sinnsstemningen der og da mye å si på hva du synes om et spill. Det er et godt poeng. Så det kan veldig godt være at du hadde likt det igjen. Hvis det er et godt poeng. Litt sånn pre-Breath of the Wild Zelda-spill opplevelse igjen. Så, ja. Ja. Er det nok et spill du ikke har spillet ferdig? Ja, det er mye bra med det. Jeg har ikke tenkt på det, at det, er jo, det kan jo hende du har endret deg litt på 10 år også, eller, på en måte. Sant. Så, det, ja. Altså, det er uansett en mye bedre versjon enn det det var på Wii. Ja, ja. Og jeg liker det, selv om jeg vet at det er en del ting med det jeg ikke liker. Sånn er det. Kanskje liker alt med et spill. Nei. Jeg har så mange rare notater i iCloud. Det er så mye ting som jeg ikke husker hva jeg er. Sånn, what the fuck? Hvorfor har jeg skrevet ned dette? Alright. Det er vel en eller annen sånn... Dette tror jeg er handleliste i hvert fall. Smør, fløte, juice, egg. Ja, det høres ut som en handleliste. Ja. Hey. Et eller annet til stand-upen min. 100 corgi bits fra Jone. Sagt sånn. Oi. Tusen takk. Det er til Atari. Vi får ta og sende de videre til Atari. Ja, fair enough. Super Nintendo Plot. Det du eventuelt kan gjøre, er å bare sjekke ut noen spillere på Twitch eller noe. Får du med deg den all right storyen og noen av de kule dungeonene, og så slipper du å lide deg gjennom Fetch Quest til 1000. Yes. Ok, men vi tar og killer streamen, tror jeg. Også, ja. Tusen takk til dere som så på. Det var veldig gøy, som alltid. Yeah. Mm-hmm. Og vi ses når vi ses. Hei da, folkens. Bye-bye.